I've got the time.
fantastisk dag. Det her blir helt sjukt, folkens. Jeg må legge fra meg mobilen. Ja, det er lurt. Vi tenkte nå at vi bare skulle si litt, snakke litt med dere og få litt seere her. Og så skal vi vise introvideoen til sendingen vår. Mm-hmm. Hvem er det dere her på, folkens? Skriv, de som er på Liverpool, skriv Liverpool, og de som er på Tottenham, skriv Tottenham. Så vi skal se hvor mange som er på Liverpool og hvor mange som er på Tottenham. Det vil vi prøve å få til. Og så skal vi ha mange konkurranser. Ja, det skal vi. Veldig mange. Som dere ser her borte, jeg kan vise dere. Vi har masse Viasport greier. Tusen takk til Viasport forresten, som har sponset litt forskjellige ting som vi skal ha konkurranse på. Ja. Jeg skal ikke ha konkurranse på den der høytaleren. Nei, ikke den Champions League høytaleren. For det er en annen tid. Og så er det sånn nødvendig. Og en kul Champions League-sekk som det står Viasport på. Og så er det en som kan faktisk være veldig heldig å vinne et gavekort. To døgns krus. Så en av dere kan vinne et krus. En tur til krus, to døgns krus, ja. Oslo-Kiel, et tur til tur. Ja. Så. Og det er det G-Sport som har sponset, så det er veldig, veldig, veldig koselig. Så, ja. Ja, Halla. Det er kult. Kult at dere ser på. Ikke fan av noen, men Tottenham. Da er du fan av Tottenham, da. Jeg har på med Tottenham-drakta, jeg også, Daniel. Så bra. Ja. Er det noe som har på Liverpool-drakta, da? Har du det? Du må få litt type i chatten, da. Kom igjen, folkens. Kom igjen, folkens. Skriv. Hvem tror du vinner? Jeg tror Tottenham. Jeg tror Liverpool. Bare skriv i kommentarfeltet, jeg skriver Tottenham eller Liverpool. Men hvem håper du vinner? Det kan, da kan du svare Tottenham. Men hvem du tror vinner? Tror du Tottenham vinner? Jeg tror Tottenham vinner. Du tror Tottenham vinner? Jeg sa det. Og så etter hvert, folkens, så skal, eller helt på slutten, den siste timen, så skal vi snakke litt mer om forskjellige spillere, og så skal Snickers ta marsvinnet vårt, tippe resultatet på hvem han tror vinner. Heia Chelsea! Chelsea har ikke noe med det her å gjøre. Heller ikke United. Men Chelsea vant jo mot Arsenal. Og det... Chelsea vant 4-1. Det var jo ganske overkjøring på en måte, da. Husker du det? Ja, det husker vi etter. Jeg er på høtta mi. Ja, men så koselig da. Få håpe du ser på kampen der. Chelsea mot Man U. Ja, men vi, det er ikke det vi tenker på om vi snakker om nå. Men ja, folkens. Da skal vi vise introvideoen. Så da kommer vi straks. Denne sendingen er i samarbeid med Viasport. Så jeg vet ikke helt om
Det blir så lett å vise så mange videoer, men vi kan prøve så godt vi kan. Så, ja. Det kan vi. Men kan hende dere så videoen da. Og så er det en Tottenham-supporter her, som også gleder seg til kamp. Så ja. Yes. Nydelig mål. Ja, takk for det. Ikke hvor legger det veldig mye? Gikk det an å høre hva de sa, og så fikk dere sett videoen ordentlig? Så bare kan du trykke. Litt brus. Sponsen. Jeg heier på Liverpool. Og da er jeg på Tottenham, det ser dere kanskje. Ja. Jeg skal bare sjekke noe, folkens. Hvor mye det legger. Det er starstruck, men jeg tror filmer det en gang. Jeg husker ikke helt hvem av det hvem det var. Men jeg husker de som tok bilder i hvert fall. Så jeg husker sikkert hva vi er på riktig lag. Nå så jeg at det lærer ganske mye. Det er typisk at det skjer noe sånt nå. Ja, for Kensin skal bare avbryte meg litt først. Det skal jeg også. Hvor lenge skal dere skrive? Vi skal, sånn som jeg egentlig skulle skrive, si da, men ja, vi skal skrive til klokka 6. Det legger vi ikke. Ja, men ikke når du ser, det er på videoen det legger. Det vil vises da. Det legger ikke der nå, nei. Det er bare når du viser videoer at det legger, folkens. Ikke sant? Ja, men Birk kommer i hvert fall klokka 4. Det er da han kommer, så ja. Hvorfor har du ingen mods i chatten? Vi har veldig mange mods, men... De er ikke akkurat nå. De har ikke kommet av nå. Det legger ikke nå, nei, men det legger på en video vi visste i sted. Ja. Og det er litt dumt. Hvem er Birk? Det er en oddspiller. Ja, han spiller på Odd. Han heter Birk Elisa. Ja. Ja. Skal Harry Kane spille da? Det skal han. Ja. Hvem kommer klokka 4? Det skal vi kan si det igjen. Det var Birk Elisa. Og en som heter Bård Christian Olsen. Ja. Som er fotballtrener for de fleste lagene. Har vært fotballtrener for nesten de fleste lagene som er her. I Bamla? Nei, i Tema. Over en mann. Det var skikkelig dumt at videoen legget. Får håpe ikke det gjør det med de andre videoene. Ja, og så skal vi prøve å ikke ha så mange stillheter, sånn at vi ikke snakker. Tror du Kane starter fra start? Jeg vet ikke. Kanskje. Jeg tror kanskje. Jeg kan jo prøve hvis det er bare tid for kamp hvis jeg lager. Ja, det pleier å være sånn. Liverpool vinner 0-3. Det hadde ikke gjort noe, men jeg tror Tottenham kommer til å score. Det tror jeg. Origi kommer ikke til å spille fra start, tror jeg. Jeg tror det er Firmino, Salah og Mané som kommer til å starte. De må prøve på den angrepsrion nå, synes jeg. De kan hende de har Shaqiri midtbanen, så kan det være... Når kampen er begynner klokka 9. Klokken 21, og vi skal streame til klokken 6. Ja, 18.00 også. Vi får besøk, så... Men hadde vi ikke fått besøk, så hadde vi kanskje streamet... Wijnaldum? Streamet liksom. Ja, jeg skulle prøve å snakke om midtbanestad. Jeg tror at Wijnaldum kommer til å starte. Og så er det Fabinho. Og så... Nei. Jeg tror faktisk ikke Fabinho starter, jeg. Kanskje Fabinho, Milner og Henderson. Jeg tror Klopp vil prøve å ha noe med litt sånn
som er litt gamle på en måte da, som veteraner på en måte. Sånn som Henrysen og Miller, de er ganske gode og de klarer å gjøre de fleste, gjøre bra ting da, så de spiller bra. Hvor mange har du som ser på streamen? Det får vi ikke sett, men det er ikke så viktig. Kanskje ja, men det er ikke så viktig. Vi er bedre bare å streame og snakke til de som er her. Hvem tror du skårer? Skal dere egentlig gjøre den streamen? Ikke så vanskelig å sjekke. Hvem tror du skårer i dag? Vet ikke. Hva skal dere egentlig gjøre den streamen? Vi skal snakke, gjøre mye gøy. Det I starten så er det ikke så masse som skjer, men det kommer til å skje. I første timen så snakker vi i hvert fall med dere. Ja. Og vi tenkte å åpne Kickers-pakke. Ja. Fordi, ja. Så ja, det tenkte vi å gjøre nå, kanskje. Ja. Jeg kan ta til det. Vi må sjekke. Det veldig spørsmål på hva du ser. Ja, det ikke. Det bedre å bare snakke dit som er der og ikke se hvordan blir det gøyere. Slipper vi å... 94 som ser på 20, da. Ja, det greit det da. Har du noen tidspunkter på giveaways? Nei. Men dere som har lyst til å bli på konkurranser, dere burde bli her på streamen. For hvis dere plutselig går ut, så kan det hende dere går ut av konkurransen. Så det må dere ikke gjøre, så gjerne se som dere har lyst. Den store kapteinsboka. Ja. Her er det bare bok av kapteiner. Og meg. Vi skal bare se bilder av to av dem. Kane og Gerard er bakpå der. Og ikke en til. Men nå er kaptein. Be a leader, become a legend. Nei. Kapteinpakka. Det er det der. Det er kapteinpakka som vi har fått fra Kickers denne måneden her. Forrige måte? Ja. Ja. Måtens klubbe er Ajax. Måtens klubbe er Ajax. Og det kan ikke være den måten her. Kanskje. Store kapteinsboka. Milner valgte feil farge. Og så har vi kapteinspinn. Kapteinspinn, ja. Jeg vil ha Kane, Trippier og keeperen. Så her. Så vi fikk ganske mye kult. Alt for Norge. Sånn der vimpel. Vimpel, da. Alt for Norge vimpel. Kult. Alt for Norge. Og så har vi fått den der Crazy Arms Hockey World. Kult! Og så er det plakat av en veldig ekkel spiller. Så vi viser heller den siden av han her. Den siden kan vi vise. Nei, vi kan ikke det. Vi kan det. Nei. Klart på barnsliv også. Ja. Og så har vi en veldig ekkel spiller her. En fra i fjor. Som jeg ikke liker, så jeg tør ikke å se på. Her er det her. Ja, kult! Crazy Arrows. Crazy Arrows. Vi skal ikke søppel. Ja. Det er den pappa. Vi skal ikke se på Ramos kapteinpappa. Vi må prøve å... Tenkte å prøve. Her kan du se, folkens. Kapteinpappa der. Ja, vent da. Ta den der først. Nå har vi den. Yes.
Det slimet her, det var dårlig. På dere hele dag, det den beste warm-upen til finalen. Så bra, kampen starter om 5 timer. Ja, det gjør den. Det burde skrive tidspunktene for besøk av folk i dag. Det burde vi kanskje gjøre, ja. Men i hvert fall så får vi besøk av Birk Risa og Bård Christian Olsen. Klokka 4. Så klokka 4, folkens, da får vi besøk. Sånn, nå har du kapteinsvinn på da. Det var sykt lite det slimet her. Det var kult da. Favorit. Folkens, still så mange spørsmål dere kan. Så, ja, spør om alt dere lurer på. Å, herregud. Absolutt alt. Det er stramt. Ja, det er litt stramt. Hvor bor dere i Norge? Vi bor i Norge. Ja, da, i Telemark. Statelle. Statelle. Å! Da, ja, åpner vi pakkene. Så se, hvem får vi? Hvem får vi? Hvem tror du vinner? Vær ærlig. Jeg tror Liverpool vinner. Hva tipper du stillingen blir? Det vet jeg ikke. Jeg liker Arno, da. Å, oh, jeg fikk Adel Benro. Å, oh, jeg får ikke åpne noe greier. Ok. Nå skal jeg få noen Liverpool-spillere, da. Ja. Du fikk en nytt første blod. André Hansen. Jeg fikk Adel Benro foran. Så fikk du noe blod. Jeg fikk Edwin Cardona. Og så fikk jeg Gareth Bale. Jeg fikk Patrygge Kimmich. Oi! Jeg fikk... Se her! Pakke med 3 spillere. Hva sa du at du fikk? Åh, du har de 3 på topp. Jeg har 3 forsvarsspillere. Cavani, Neymar og Mbappe. Jeg fikk noen spillere. Ter Stegen og Jordi Alba og Tomelli og... De er gode. Kalidou Koulibaly. Bentaleb. Nabil Bentaleb, var ikke den tidligere Tottenham-spiller? Se her, jeg fikk en andre midtbane. Jeg fikk 2 tidligere Tottenham-spillere. Bentaleb og... Nei, Bale? Ja. Oi. Ja. Putt i sammen. Mm. Innan bare kjøpene. Det var de fikk. Ja. Det var for... Hva kan vi vinne fra Gidsport og Gidsport? Det kan vi vise, vet du. Vi snakket litt om det skal. Det man kan vinne fra Gidsport er... Vi har 4 premier. Man kan vinne en Gidsport med G-Max utstreten. Og Gidsport med sånn nøkkelknip og greier. Og den USB-pennen kan man feste i den nøkkelgreia. Så det er 3-4 litt sånn, ikke hovedpremie, men små premier da. Det blir en 3 timers lang stream. Ja, hvem er yngsbrøren deres? Min er Tottenham. Nei, hva søren er det jeg sier? Sala er min favorittspiller. Min favorittspiller på Tottenham, det må være Kane. Og det man kan vinne hovedpremien til G-Sport er et gavekort på 2 døgns krus til Kiel, tur i tur, helt gratis billett. Og så er det G-Sport håndkle. Og så kan man vinne 1, 2, man kan vinne 1 nødlader og sånn der G-Sport og Viaplay Champions League. Greit å ha rundt armen. Sånn, hva heter den da? Så kan du få lykt. Nei. Brukt av ballen. Ja. Og signert. Liverpool vinner enkelt i dag. Nei, det vil jeg ikke si. Og så,
hovedpremien en Champions League-sekk fra Viasport. Og Viaplay, så den veldig kul. Og vi kommer til å trekke, eller starte med å hovedkonkurransen og vinne sekken. Den kan vi ta nå. Ja. Så det mye kult man kan vinne, da. Hvordan vinner man? Det det vi tenkte å snakke om nå. Hvordan man skal delta. Vi tenkte at vi tenkte at noen kunne gjette favorittspilleren til Daniel. Og den første som klarer å gjette... Å, du sa det. Ok, har du sagt den neste favorittspilleren din nå? Nei. Ok, folkens, dere kan gjette hvem som dere tror Daniel sin neste beste favorittspiller, eller nest favoritten. Og dessverre så kan ingen av modsa bli med. Hva sier du? Eller dere kan bli med, men ja. Ok da. Så de som, det første som klarer å si favorittspilleren til Daniel, du må nesten følge med. Som nest favorittspilleren til Daniel. Kan dere si nå da. Så nå trekker vi, eller nå skal vi trekke konkurransen, den første. Som kan vinne en Champions League-sekk. Åh, jeg har byttet allerede, nå fikk ikke jeg sett den. Folkens, ja, det holder å skrive en gang. Nå ser jeg bort, som dere ser. Så må du bare ta en random. Eller, du må finne den som klarer å skrive riktig navn på favorittspilleren. Nest favorittspiller. Ikke favoritten, men nest favoritten. Der, ja. Han der, nå føler ikke navnet ditt da. Ok. Jeg tror det var Annika Aamodt. Annika Aamodt. Folkens, da kan dere stoppe å kommentere. Vi har en vinner her. Vinneren Annika Aamodt. Folkens, nå kan dere stoppe å kommentere her. Vi må ta bilde av... Der da. Det er bra, pizzamannen, han følger med, altså. Ja, han hjelper oss litt nå. Kjempebra, pizzamannen. Ja, og svaret var jo... Det var jo selvfølgelig Lukas. Lukas Mora. Folk... Han har sendt link allerede, han smakket pizzamannen. Ja. Han har ordnet alt, han. Da har vi... Han er jo kong å ha med, han. Ja. Da første vinneren trekt. Ja, gratulerer, Annika Aamodt. Du har vunnet en Champions League og Viasport sekk. Ja. Gratulerer så mye. Gratulerer. Gratulerer så mye. Herlig, Annika. Og vi har fortsatt flere store premier igjen, altså. Vi har to Champions League-nødladere. Et som gavekort på to døgnskryss. Og G-sport håndkle. Så, ja, da fjerner vi sekken, så... En to-dagerskrus, er det sånn kaffekrus du kan ha i to dager? Nei. Å, nei? Det er sånn tur i tur hit. Ah! Så... Det her det du har vunnet. Gratulerer. Halla, Jakob! Og så får du selvfølgelig med en sånn her, da. Med en sånn, hva? En kort. Ja. Alle som vinner får også med et autografkort. Signert av meg, Daniel. Ja. Vi må signere, for det ikke alle som har signert. Du kan også svare på kontrollen du også, Victor, så det er bare å... Hei, Victor Gunnar! Jeg elsker humor, blant annet, ja. Koselig, da. Tror du dit?
Fordi jeg signerer premier. Som vi gir bort til premier. Og så... Vi kommer også til å ta noen konkurranser når Biko de gjør det. Vi tar et par trøstepremier da. Trøstepremier, ja. Vi har 4 trøstepremier her. Som vi kan også... Hvis dere vil, så skal vi ta de nå, eller skal vi vente med de? En liten trøstepremie. Det er 4 trøstepremier. Ja, skriv trøstepremier hvis vi skal ha det nå. Og da er det 4 vinnere. Men da tar vi bare en trøstepremie nå. Ja, en trøstepremie nå. Nå. Det er ikke mulig å kunne bli med flere andre konkurranse. For det er litt urettferdig hvis en vinner alt, så vi må prøve å gjøre sånn at flere kan vinne. Du fikk den nest største pakka, fikk du Annika Aamodt. Da blir det litt urettferdig hvis du kan være med på neste. Så. Hovedpremien har vi tatt. Ja, det var den sekken. Ja. Og så er det en hovedpremie til fra G-Sport. Og den sender vi i posten, Annika. Ja. Kanskje Annika kan gå inn og skrive adressa si på et eller annet? Hvis vi har Instagram. På Instagram eller noe sånt. Det var veldig fint om vi hadde sendt melding der. Ja. Sende melding der, og så med adresse og hvor du bor og navn og alt sammen, og så sender vi den i posten. Yes. Eller kontakt en av oss på Facebook, kanskje? Ja. Kontakt Daniel. Daniel Simon på Facebook. Det går også an. Mm. Så ja, da var det visst noen som hadde lyst på en trøstepremie. Og da kan man vinne en USB-pen fra G-Max, står det på den. Og så er det nøkkelknippet som tar rundt halsen. Og man kan feste minnepennen i den da. Og et bra kort av meg, Simon. Så da kan Simon finne en vinner da. Så jeg er favorittspilleren din, da. Det har jeg jo også sagt. Din... Om... Sånn som meg, jeg hadde nest best opp. Nest best... Nest favoritt. Og det har jeg prøvd. Ok. Da, folkens, nå kan dere gjette. Jeg skulle spørre om favorittspilleren til pappa. Ja. Favorittspilleren til pappa? Du må ikke si det. Nei, men det, nei, det skjønner jeg. Ok, ja, men, da må dere gjette på det. Jeg tenker på... Pappa er Tottenham, da. Ja, men tenker du på å nå tid? Ja. Åh. Favorittspilleren din. Jeg er jo litt eldre enn dere, da. Ja, du må ikke si det, men du... Når du ser noe som har skrevet det, så... Ok. Den første som skriver det. Oi, kjære venner, gikk det fort? Ja. Du må følge med fort og følge. Ja. Kake, hvem er det? Han har ikke hørt om. Å, herregud. Trulig. De har skrevet ganske mange, så... Jens Daniel! Jens Daniel! Han hadde Harry Kane. Jens Daniel hadde Harry Kane, da velger jeg han. Det er ikke mange som skrev Kane før. Ja, men jeg må jo plukke ut dem bare. Ja, ok. Så, det er ikke så fort at det er umulig å se. Vinneren av den konkurransen, var det trøstepremie? Ja, det var trøstepremie. Da var det Jens... Hva heter den? Jens Daniel? Jens Daniel, tror jeg det var han heter. Jens Daniel, han hadde Harry Kane. Så hvis jeg skal forholde meg til den nåtiden, så må jo det bli min. Jens Daniel, Jens Daniel, ja. Gratulerer. Takk skal du ha, pizzamannen. Og det er fortsatt sånne, 3 sånne trøstebrever igjen. Det gikk veldig fort, og så var det bare tilfeldig. Det var på meg også, så tilfeldig hvem av dere som vinner. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så skal jeg fortelle hvem min favorittspiller er. Særlig Gary Lineker. Det var kanskje egentlig bedre av den da. Men det er ingen som... Ja, men det er jo ingen, av de som følger meg her som kanskje har hørt om den. Sikkert noen da. Så gratulerer. Gratulerer, Jens Daniel. Og så får du også et grafkort. Ja. Da er det en stund til neste... Til neste premie nå. Skal vi si 4:30 da? Kanskje? Ja. For? Premie. Ja. Neste konkurranse. Liksom. Neste konkurranse er rundt 4:30. Det er en halvtime nå, så kommer Birk Risa som spiller på Odd.
Ja, så kom... blir det en liten pause med på 10 minutter. Ja, og så kommer Bård Christian Olsen, som er fotballtrener i breddefotballen. Det er 20 minutter til det er pause. Så pizzamannen, han skriver sånn innimellom også, at de kommer når de kommer. Ja. Ja, de kommer klokka 16. Jeg ser Ruben, han spør hvem som blir topp 3 i Eliteserien. Hva tror vi der da? Odd blir også topp 3. Odd Valle. Odd 1, 2, 3. Nei, det er litt vanskelig. Ja, pizzamann, de kommer klokka 4 og er til klokken 5. Så kan du skrive det. Nei, hvis jeg skal svare Ruben, så tror jeg... Altså, hvis Odd skal ha en mulighet til å ta gullet, så må det kanskje... Det må ikke, men den sjansen er stor i år. Vi har selvfølgelig gode konkurrenter. Jeg tror Odd, Molde, Brann. Jeg tror Molde... Odd, Molde, Brann. Jeg tipper det. Odd, Molde, Brann. Rosenborg, de kommer til å plukke mange poeng ennå. Så er han litt langt bak, altså. Men... Da skal det skal mye til for at de vil være helt oppe i toppen her. Ja, Victor Gunnar er akkurat samme som jeg tenkte. En Molde, to Odd. Jeg tror ikke Odd tar det, altså. Det tror. Men jeg håper ikke at han ikke tar det. Jeg ser Hanne Torsdalen, hun holder et strå på Strømsgodset, og det er lov det. Strømsgodset hører hjemme i toppdivisjon, og der må de være. Jeg tviler på at de vil være helt i toppen i år, men... Men de holdt nesten bare ikke det i fjor. Ja. Men de har gode rammer, så de kommer absolutt til å være fra midten og oppover. Det er jeg helt overbevist om. LSK er best. Lillestrøm, ja. Folkens. Etterpå så kommer vi til å prøve å vise med video. Men dere får bare tåle at det legger litt, det er ikke meningen at vi skal gjøre det, men... Annika, vi sjekker etter streamen, da kan vi se hva du skal gjøre. Bare du sier det før streamen er ferdig. Ull Kisa er best. Den så jeg ikke helt komme, men det er lov det. På en dag som... det er lov å heie på hvem som helst lag man vil, altså. Så Ull Kisa, det er sikkert et bra lag. Har dere sett heimebane? Ja. Bortebane. Den synes jeg er best. Ja, vi har sett hjemmebane. Nei, heimebane. Så... Sånn. Da har jeg svart... Da svarte deg på Instagram, Annika. Hva har du sett det? Det er bra. Og Liverpool er best. Det er jeg helt enig i. Men Tottenham er altså gode siden de har kommet til Liverpool. Hva er det som sett å skrive nå? Nå, vi er rundt 90, sikkert som ser på. Sikkert en som skriver i kontaktfeltet. Sikkert pizzamann. Så gjerne del streamen med alle dere kjenner. For det er veldig koselig om det kommer veldig mange, eller så mange som mulig i hvert fall. Nå er det faktisk bare 5 minutter til Vic kommer. Ja. Vic og Bård. Mm-hmm. Så vi tar en pause om da, 15 minutter. Ja. Det liker jeg, Victor Gunnar. 85. Kois. 85. Det er bra det. 85, det er ikke så dårlig det. Det er greit det. Men hva tror... Det er flere som ser... Det er spennende, det var feil altså. Hva tror folket om Manchester United sesongen som kommer da? Hva tror Ole Gunnar klarer å gjøre ut av United? Jeg vet ikke. Vi trenger ikke å snakke om United. Nei. Er ikke det lov? Ja, til da. Så diskriminering? Mm. Vi snakket jo om heimebane og Svensson, sorry, Lillestrøm. Det er ikke noe man egentlig... Det er bare å bli på streamen, ja. Respen, et tips. Oppdater YouTube-siden. Gjør det, ja. Se hvor mange som ser det. Iver tror at ManU kom på 7. plass. Det var jo ikke veldig gode ord for Ulle Gunnar å høre det, da. ManU kom på 4. Den kan vi leve med. Men vi må jo... Ikke noe høyere enn det, i hvert fall. Vi må jo håpe at United også må være med i toppen og... Ja. Krangler litt om Champions League-plasser. Det er jo moro hvis vi har norske både trenere og spillere med Champions League. Så såpass må vi... Liverpool kan gjerne vinne Premier League først, så kan United gjøre det. Nei, United kom på 9. plass. Oi, Sarri. Fikk Sarri sparken? Nei. Jo. Hva tror du? Jo. Jeg tror det.
Tror jeg. Er det bare sant? Pogba drar. Det husker jeg nå. Solskjær trenger noen... Ja, det tar litt tid å bygge opp det laget, United-laget nå, så det... De kommer nok ikke til å... Ja, det er Ja, vi har vært i Stryn, og det er faktisk ikke så veldig THD-boy. Det er ikke så lenge vi var i Stryn, da bare blåste vi mellom, for vi kom fra Volda. Ja, vi var i Stryn. Han ble på Arendalsuka i år også, det tror jeg ikke, dessverre. Det er ikke bekreftet at han har fått sparken, da. Nei, det er ikke det. Ubekreftet meldinger, det er jo sånn... Det er sånn de holder på å føre... Dessverre fikk sparken. Og Jens Daniel... Du tror du banket på? Hvis du fortsatt er her... Så vi sier at du har vinner. Kontakt oss på Instagram. Ja. Det er sant, det er bekreft for meg. Nei, det gjør ikke det. Nei. Hva er det dere egentlig holder på med? Vi snakker litt bare med dere, frem til... Var det 20 minutter til Birk og Bård kommer? Så... Vi har ikke snakket så mye om Champions League, men... Ja. Og på info, de er her fra klokka 4 til klokka 5, sånn cirka. Nå tenkte... Kan de er litt lenger? Ja. Det vet jeg ikke. Nå tenkte vi å vise en video av... av veien til Champions League. Hvis det er mulig, da. Ta telefonen og sånn, så jeg kan sjekke. It all starts here at San Siro. Possession! Oh, incredible! It's Firmino, emphatically. And that's his 50th goal for Liverpool. By Handanovic. And then he loops up and in! Brilliant from Kane! And PSV catch out Spurs. Come back well. Equaliser Lucas Moura. To Mane, back in by Robert. Spurs lead for the first time. Llorente. Kane! And one! Goes Van Dijk, it's gone all the way through! Oh, what a save! Eriksen! Spurs score! This one's Neuer's goal in no man's legs. Money! Here. Lucas Moura bursting through the middle. Brilliant goal. They're sliding! It's it! Are going the Champions League final. It's Henderson. He's away. Good save. He scores. There's one. He's one to the middle. So why now? And he spotted that. Miracles do happen. Hey, folks. Beklager for at det lagger altså. Beklager veldig. Vi får dessverre ikke gjort noe. Det blir sånn når vi viser noen klipp. Men jeg vet ikke om hva dere vil når vi skal ikke vise det. Det er sant. Men han skårte ikke med handen, han skårte med skulderen. Nei, hofta. Det er det som er riktig. Han skårte med hofta. Så, ja. Det eneste er egentlig... Det legger litt noe fint. Så bra. Det kommer til å være fem videoer til det. Ja, og helt på slutten er det en video der vi skal... Der Snickers skal vise resultatet, så det er litt dumt å legge ut på den, men... Men, sånn er det. Vi kunne jo tatt med Snickers ut hit da, holdt den her, og så... tatt den velge, men... Jeg gidder ikke det. Hvor skal kampen spilles i kveld? I Madrid. Den spilles på Vanda Metropolitano. Ja. Hva er favorittsyklisten deres? Kristoff. Må være, ja, Kristoff. Kan dere fikse bedre lyd? Nei. Da blir den mikrofonen liksom foran de andre som er med på. Så det går ikke. Det var ingen som ringte på. Ja, Vanda Estadio Metropolitano, jeg vet. Jeg glemte det litt sånn en gang. Hei, Oskar Kruger. Hei, Oskar.
Men ja, vi får besøk om... Det ikke noe øl i kjøleskapet, fordi vi ikke gammel nok å drikke øl. Og trekk neste premie. Vi får besøk av Bjørn-Kristian på Odd, og en som heter Bård-Kristian Olsen. Så kommer klokka 4 og er frem til klokka 5, cirka. Ja, der kommer det opp der da. Yes. Det kommer sånn innimellom hvis det kommer nye folk. Tror du Liverpool vinner 3-2? Jeg vet egentlig ikke hvilket resultat jeg skal tippe, fordi det er veldig vanskelig. Bare å bli inn på streamen, ja. 74 stykker. Det er ikke så veldig, veldig bra, men... Det er flere som ser på Fortnite. Men herregud, det har fått en veldig koselig å streame. Man kan si gjerne... gjerne del streamen med alle dere kjenner, og si at om 20 minutter så får vi... Og vi kommer til å trekke konkurranser, så får vi besøk. Ja. Robin Eriksen, det er faktisk ikke at han skal ikke synge på stadion. Han skal synge i TV2 studio. Yes. Så det er i studio til TV2 i Bergen, tror jeg, som han skal synge. Slik på stadion. Nå er vi 69 stykker som ser på. Vær så snill, folkens. Del med streamen. Nei, del streamen aldri kjenner. Vi må prøve å få i hvert fall over 100 serier. Skal vi se om noen kommenterer på noe da? Så glad til å dele streamen. Det er viktig at dere blir her. Hvis dere 68 stykker som ser på. Det er litt lite, men det... Det er i hvert fall koselig å snakke med dere som er her, i hvert fall. 5-0 til Liverpool, det tror jeg ikke. Det er på pappa, ja. Det er pappa, ja. Ylva. Åh, kunne du spille FIFA? Det burde vi tenkt på. Elling, ikke hold på sånn. Ikke få bort det der spørstullet. Pappa-hype. Pappa hype. Men jeg har ikke fjernet den kommentaren der da. Han spurte bare hvilken kanal kampen går på. I Norge så går den på... Yes, det er riktig. Det er sant. Veldig koselig, takk for det. Den går på kanal digital. Mm. Vi er veldig gira for kampen. Vi gleder oss sykt. Spiller Fortnite og ser på dere. Så koselig. Det er veldig fint å høre. Det kan du gjerne fortsette å gjøre. Det er ikke så lett å få spille FIFA. Liksom sånn at dere ser skjermen, men vi kunne kanskje prøvd da. Hvis det står... Han kan skrive i kommentarfeltet når hvilken kanal eller kampen går på. Den går på Viasat 4 og TV2. Ja. Og så er Henrik Wallestad, han spør hvordan dere hadde feiret med om Spurs vinner i kveld. Da hadde jeg kjørt rundt omkring. Det tenkte vi var kjøringsplassen. Ja, jeg tror vi hadde feiret med et hjerteinfarkt. Han ser på sykkel, vi har satt sin sending og den sendingen her. Tre ting samtidig, det hadde ikke jeg greid engang. Vi kunne jo kanskje... Vi har en ekstra PlayStation, men det tar litt tid å koble opp. Folkens, pizzamannen, han kommer til å si, han skriver i kommentarfeltet hvilke kanaler. Okay, hvor mange er det som vil se en FIFA-kamp da? Det blir veldig mye å sette opp da. Det rekker ikke noe. Men hvis vi tar det liksom den siste timen... Nei. Kampen går, som Victor kunne skrive, så går den på Viasat 4, TV2 og TV2 Sumo. Da vet alle det. Hei på FIFA. Jeg tror det blir litt vanskelig. Nei, det blir vanskelig, tror jeg. Da kan hende det blir lenge hvor dere ikke ser noen ting. Og vi jobber alt. Så det... Så ja, det vet du, den er litt kul, den til Alfred Leide. Hvordan ville dere feire hvis dere hadde scoret, altså litt i drømmeverden selvfølgelig. Hvis dere hadde scoret en Champions League-mål igjen, hvordan ville dere feire da? Feire? Nei, jeg vet ikke. Da kan vi ikke si kjør til rullestol, for da har sannsynligvis ikke skårt. Nei,
pizzamannen. Jeg ville... det vet jeg ikke. Det er vanskelig å svare. Jeg vet ikke. Det er egentlig litt vanskelig å... Årets Champions League-spiller. Simon kommer sikkert å si bare Lukas. Jeg synes Lukas har vært en veldig god spiller. Egentlig, synes jeg da. Men hvis jeg skal si en Liverpool-spiller, så tenker jeg... Origi er årets Champions League-spiller på Liverpool. Vi er i... Jeg kom topp 10 på kontaktplaten, ja! Jeg tror faktisk jeg kom på 10 på plass. Faktisk. Med over 300 spillere. Fikk noe, men det blir ikke noe vist noe av det. Årets spiller er mest. CL-finale på FIFA 19. Det hadde vært utrolig gøy. Han ble jo kåret til å spille denne året her da, Trøsten. Det var liksom i januar han ble kåret til fra forrige. Sånn. Så i januar neste år, så er årets spiller fra denne sesongen her. Så jeg vet. Men jeg er litt enig med deg. Ja, folkens, husk det. Klokka 4 så kommer Birk Risa, en oddspiller. Får jeg premien på topp 10? Hva er premien der da? Jeg vet ikke. Så få kanskje... Åja, Robin Eriksen er han, ja. Herregud. Men den siste... Kan denne rekker en Champions League-finalkamp? Vi skal prøve å se om vi får dette. Men hvis, det er hvis absolutt alle vil, eller de fleste vil da. Så... Hvem vil at du skal spille med FIFA? Nå er det 10 minutter til de andre kommer. Ja. Men du, Robin Eriksen, du kan jo gå inn på kommentatorkampen der og sjekke om jeg er topp 10. For nå ble jeg skikkelig spent, og nå håper jeg egentlig jeg kommer topp 10. Jeg tror ikke det. Nei, jeg er ikke helt sikker. 12 minutter. Det blir også med å spille mot fans, det blir det. Men meg da, vi kan prøve å ta en sånn Tottenham Liverpool Champions League-finale-kamp. I den siste tiden i hvert fall. Men vi har en TV bak der som vi bare kunne koble PlayStation opp på. Så ja. Men da vi, går det an å kanskje snu kameraet rundt mot den. Kaste deg i stol. Får du kaste den i stol? Ja. Kapsen? Ja. Robin Eriksen har han kommet bort da. Han ser sikkert etter deg nå. Nå er det. Kommer snart bytter de. Nå er det litt... Åh nei! Jeg er nummer 13. Nå. Ja. Nå ble jeg dessverre ikke frem på meg da. Det var en ting jeg skulle gjøre. Hva var det jeg skulle gjøre? Jo, det var det jeg skulle gjøre. Men da skal vi ta en pause nå. Yes. Litt sånn at vi får sagt velkommen til... Ja, nå kommer vi priset bord her. Så da tar vi en... Vi venter 5 minutter til da. Ja, ta 5 minutter til. Vi tar en 10 minutters pause. Ja. Og så har vi pause frem til litt over 4. Ja, det kan denne premien faktisk er, Robin, at det er den der Champions League høytaleren som ligger der. Den har jeg faktisk vinnig, så det er jo sant. Det er ikke sikkert det er den da. Nei, men det er mest sannsynlig det, kanskje. Sannsynlig det. Jeg sa hvis det er det. Mest sannsynlig det. Nå har jeg noe, så da er det ikke sånn da. Det
Det må bli en, minst et mål, ja det er sant. Jeg er litt usikker, Robin, men jeg tror, er det ikke du som er Robin Skau Eriksen på Facebook? Dette skårer, ikke skorer. Det har jeg ingenting å si, så lenge man skjønner det. Jeg skjønte det. Ja. Halla gutta, hei Eddie. Ja, det, da var det riktig. Da, bare, da vet jeg det. Ja, folkens. Vi tenkte vi tar en liten pause nå. Ja. Så kommer vi tilbake igjen etterpå. Så kan det hende vi tar igjen pausen etterpå. Og når det gjør det? Jeg kan gjøre det. Er det tidlig? Nei. I can fix. I can fix. I can fix. Så langt har vi trekt hovedpremien til Viasport. Beklager for at det er litt sånn... Men da tar vi en pause i 10 minutter. Da kommer jeg straks.
We'll be right back.
vi på plass allerede. Ja. Da har vi fått Birk Grisa her, og Bård Christian Olsen her. Så vi tenkte å snakke litt Champions League. Og? Litt om Eliteserien. Eliteserien. Selvfølgelig. Ja, fotball. Fordi Birk Grisa spiller jo på Old. Ja. Og hvordan er det å spille på Old? Jo, nå er det veldig bra å spille på Old. Det er tyngre i fjor, men nå er det veldig bra, så det er koser meg der nå. Hva er egentlig, hvis du skal tenke, hva er den største forskjellen? Altså, nå har jeg vært på stadion og sett noen kamper, sånn umiddelbart ja, har jeg tenkt at er det mer styrketrening i år? Jeg synes det... Vi er veldig... Vi har fått inn en fysisk trener for sesongen da. Ja. Som har trent sinnssykt mye, og sinnssykt mye bra. Så jeg merker jo det at vi er godt trent, og... Når man går inn til pause, så når man er på overstående for eksempel, så leder vi 1-0, så er liksom det liksom... Når man går ut igjen, så er det... Vi er mye bedre trent enn du har sett, gutter, så bare kjør på og alt sånt. Ja. Så det er litt en selvflitt med det. Ja. Og så er det også det at det kanskje... Sånn som meg selv og mange andre har fått, et år på siden til å bli bedre fotballspillere, så ja. Ja, for det er jo, jeg merker liksom kvalitetsforskjellen, sånn, duellene, i, om det er 85 minutt, så er duellene like bøse. Det står ut i 90 minutter, og det merker jeg. Jeg synes jeg merket det fra tribunesiden, så synes jeg det. Og det Men jeg har jo lest litt om det, om han kommer fra Danmark, eller vært i Danmark, var det ikke det? Han fysisk trener her, stemmer det? Jo. Så dere har jo de små spurtene og litt sånne ting, før dere kommer ut på seg, liksom, veldig detaljert hvor den skal varme opp alt der til minst. Da har jeg hørt at han er veldig sånn på detaljer da. Ja, men jeg jobber veldig mye med detaljer, og det er kanskje litt... litt, altså det er skikkelig nøye, så det kan være litt sånn elvids, men det funker jo. Og det, når det funker, når det slår ut sånn det er gjort nå, så er det jo bare å fortsette med det, og det er jo å spille også en... Men så må vi ikke glemme at vi er gode fotballspillere også med, så er det. Man spiller jo ofte bra, at det er mye bra fysisk, men til syvende og sist så synes jeg at alle gutter bare tog i steg og utviklet seg mye, mye bedre. Ja, så har du jo høstet inn en del nå da, ved å kjøpe dere yngre landslagsspillere da. På, som var på U20, eller var det ikke det? U21, stemmer. Ja, det er jo Hoff, i hvert fall. Ja, så... Det er jo veldig bra. Ja. Jeg så Jon Arne Riise, han hadde en kommentar i dag i forhold til Champions League-finalen som går i kveld. Eller Stel. Ja, og hvor han sammenlignet dagens Tottenham litt med laget de hadde i 2005. Men hvor viktig er det egentlig å ha en kombinasjon av rutinene og unge gutter? Det er jo viktig det også. Det er det, og det er jo kanskje sånn så når du henter meg og Vebjørn da. Så er vi fortsatt unge, men vi har en del rutine og spilt en del kamper på høyt nivå og er ledere samtidig. Ja. Så det er liksom å finne en balanse der da, at du har mye unge som hjelper deg seg. Du har unge som har rutine, så er det kanskje lettere at for de unge å kanskje lene seg litt på, og så har du de eldre som er lene sin syke mye av dere, ja. Sant? Så med grupper er helt fantastisk. Man har skikkelig bra grupper og alt sånt, så det er veldig bra. Jeg fikk jo spørsmål litt innpå skjermen her tidligere, altså, var det noen som spurte hvilken rettefølge tipper de tre første plassene i år? Skal vi dore og tippe litt? Utifra hva er sesongen her? Da er vi knapt rundet, eller kommet i juni. Det er veldig tidlig. Men vi må ha lov å håpe og tro at dere er å fighte om medalje i år. Ja, det er jo så klart målet vårt nå når vi ser på tabellen, så har han blitt. Alt annet vil for meg i hvert fall vært en skuffelse. Så, ja. Og hva tror vi om Rosenborg da? Det går langt ned da. Nei, jeg tror nok at de vil jo sannsynligvis krype oppe på tabellen da, ja. Det er jeg ganske sikker på, men ja, altså kanskje de kan klare en treplass da, for eksempel. Ja. Jeg tror det blir tøft topp to med Rosenborg, altså. Det tror jeg, og jeg tror Molde blir jo, er selvfølgelig favoritter. Det er ikke noe stikker under en stol, men det blir spennende Molde da. Når er dere ha Molde? Er det 3-4? 2-4? 5. juli. Ja. Det så jeg gleder meg til den kampen der da, det er hjemme, er det ikke det? Jo. Det er på Odd, tror jeg. Ja, jeg tror 5. juli skal han holde det hjemme, tror jeg. Ja. Er det 10 hjemmekamp på rad, da? Det må dere få med på streamen. 10. juli skal Daniel kommentere Odd Stabæk på Radigrena. Så hvis noen av dere følger med, så må dere høre på Daniel kommentere sin første fotballkamp. Gitt. Det er gitt.
Men hvis vi tenker breddefotballen, Bård, hvor viktig er egentlig, altså vi har jo regioniserende klubber her også, som alt fra Porsche til Tovnes til alt annet som på en måte sliter litt med å innse at de svarte og hvite er der. Så lenge det er innenfor nesten en mils omkrets, da, så er det rivaler, vet du. Det er ikke verre enn det, og det skal det være. Ja. Men hvor viktig er det egentlig å ha en tippeliga sånn som i Telemark fylke for breddefotballen? Altså, det er jo flaggskipet vårt, og det er jo viktig. Vi er jo stolte av det. Så det synes jeg er bra. Ja. Også er jeg selvfølgelig, jeg er ikke noe redd for å si det. Mange synes jo liksom at Odd tar masse spillere, ikke sant? Går på toppidrettsskolen, som sikkert du kjenner litt, og tar masse talenter tidlig. Men altså, samfunnet forandrer seg, det er sånn det er blitt nå. Så jeg tror ikke vi får unngått det. Og vi ser jo det i Odd, hvordan det er med talenter og flinke Odd er på det. Så vi kan på en måte ikke si det heller. Nei. Jeg kan jo skjønne litt sånn frustrasjon da, her og der. Det er jo sånn det er. Ja. Men så, ja. Det er jo litt den der spilleren selv da. Jeg var nesten i samme situasjon med meg. Jeg spilte i Sola, til jeg skulle til Sandnes Ulf. Så det er det hvis du, så lenge du føler du utvikler og tar steg, så er det ikke farlig å bli i den klubben. Men det er jo en tidspunkt der at hvis du sier du er 16-17, og merker at det nå står i stille, og du har et tilbud, men du tar ikke det tilbud, så er det alltid vanskeligere enn hvis du kommer og får en god treningshverdag og alt det. Det er litt viktig å ha timingen på det og alt sånt. Men så er det også, jeg mener at det er ikke viktig å spille en toppklubb, med mindre det er skikkelig system og alt sånt der, enn at du bare skal ha, at du tar på deg og drakk noe spille. Så er det litt greit at du kan ha en annen bredde klubb og utvikle deg. For det syvende og siste handler om å være best når du er fra 20 til 30. For nå er jeg jo A-lagstrener på Heim, men jeg var jo A-lagstrener her på Statell også. Og da var det jo 4 stykker som vi sendte opp til Lodd. Og det var jo vi stolte og syntes var kjempebra. Og følge utviklingen av deres da. Blant annet Kevin som har vært på A-laget nå, og Willumsen og Sande Bergan og hva heter han annet? Magnus Hvitstopper. Ja, jeg husker ikke etter han. Og det er jo vi veldig stolte av. Men så går det jo 3 år på toppidrett, og den mixen her er jo ingen som slår folk til utvikling på et talent, synes jeg, at det er veldig bra. Men så er det sånn, de som ikke kom på A-laget da, Todd, og det er kanskje 90-95% da. Så er det liksom, hva gjør vi da? Og der har vi litt å hente med, da. Vi klarer å ta vare på de. For der er det mange som faktisk er veldig gode, som kan bli veldig gode fotballspillere. Noen av de. Det er særlig så god når vi er 15, det kan ta tid. Det tar tid. Og så når jeg er ferdig på skolen, så er det vel en 17-18. Og det er fortsatt noen som utvikler seg til det 20. Og jeg spilte jo med Frodone Jonsen i Odd. Og han satt jo på benken da han var flere 20 år. Det er en utrolig historie, altså hvor lang tid det tok med han, og jeg vet hvordan det er gått. Men nå holdt jo han ut mye lenger da. Ja, men han klarte å henge i det da, og fikk være i jobb da. Han fikk jo være der. Men som jeg sier, ting har forandret seg. Hvor flinke er toppklubbene til å ta vare på unge gutter som kommer? For det er det du er litt inne på nå. Ja, det er jo det. Altså, skal du bli god fotballspiller, så må du på en måte være litt tøff i huet også, da. Ja. Og kommer du til en toppklubb, så kan du ikke bli pratet med og liksom, hva skal jeg si, dullet med, for å bruke et litt sånn dårlig ord. Ja. Så du får testet deg litt, da. Bli satt på benken, du får ikke beskjed om alt, det kjenner du sikkert til, hvorfor jeg er satt på benken nå, liksom. Ja. Så med disse, de tingene må du tåle, da, skal du opp der, for der er det på en måte tøft. Ikke sant. Så du blir på en måte siløyt psykisk også, men det er jo ikke noe fasit, tenker jeg, da. Det finnes jo ikke noe fasit på det her. Det er en som lurer på hva dere heier på i kveld. Jeg heier på Tottenham i kveld. Det gjør jeg. Så er det skrivet. Nei, jeg er litt sånn delt. Jeg er jo Manchester-fan også, Manchester United. Så da sier jo de fleste Tottenham. Men jeg synes det er moro det Klopp har fått i United, holdt jeg på å si, i Liverpool. Så jeg er litt delt, det er det. Men jeg synes, hvis du tar sånn, Tottenham er vel veldig, veldig lenge siden de har vinnit noe. Jeg satt og kikket på Wikipedia i går, og det er på, de har vel 61. Ja, et eller annet sånt. Så det har vært moro. Det var jo før fargene kom, det var omtrent som Tottenham hentet en pokal, så det er ekstremt lenge siden. Ja, så det er de som ikke har noe lag, de heier som regel på underdoggen da. Og Tottenham er jo litt det, egentlig. Så, men vi vet aldri. Nei, og det er den kampen i kveld, den har hatt en sånn, jeg tror egentlig begge dager har hatt en litt sånn humpete vei frem til finalen da. Egentlig ikke vært noe sånn straight. Det var slite. Vi kom jo så vidt videre i gruppespillet. Liverpool
dere hadde noen rare kamper der, og så ja, kom dere videre. Da slutten, da. Da må vi snu den. Ja, det var imponerende. Det var litt flaks også. Jo, men hvis du tenker på at du kommer til finalen, så kan jeg tror ikke du kan tenke flaks da, for det er litt... Ja, men hva skjedde i sist Liverpool? Sist Liverpool vant finalen? Vet du hvor mange mål de vant hver kamp med frem til finalen? Nei. Ett mål. Hver eneste kamp vant de med ett mål, og så vant de finalen på en helt utrolig måte mot AC Milan i 2004-2005. Så, sånn er fotballen. Så, ja. Hvis vi... Vi har noen ting med. Nei, jeg bare lurer på at kanskje vi ikke har noe å drikke. Ja. Vi drikker på meg, da. Ja, det var det da. Tusen takk. Men jeg tenker på sånn... For du var litt inne på det i stedet, i forhold til... Man er litt sånn tøff i huet. Ja. Eller jeg bare bamler, hvis i huet, vi har hodet. I hodet, tøff i hodet. Ja, ja men det er Men jeg tenker... Det gjelder egentlig all toppidrett. Hvor mye egentlig den mentale biten... Tenk til de guttene som skal ut på grasset i kveld klokka ni, hvor 80-90 millioner mennesker sitter og ser en fotballkamp. Og det er mentalt, skal være sterk. Jeg ser fotball generelt, det er 80% mentalitet og 20% ferdighet. Det er etter mitt sånn det har blitt, fordi det er selvfølgelig du skal ha mange ferdigheter til å holde, men hvis du grunner til at du kan ha nått langt, det er grunn av mentaliteten din. Og det er ikke lett å... Når jeg spilte i Köln før jeg kom til Odd, så spilte jeg på tribunen med 50 000 og går ut, og det er trøkk og bue og alt. Og det du må klare, hvis du skal nå klare det, så er det bare å gå ned i overbladet og så alt ute. Og så det er akkurat som etter kamper, så ligger du hjemme og er helt svimmel, fordi du har vært så intenst inn i det, og har låst deg ut. Og det mentalitet er sinnssykt viktig. Og det presset de sikkert har i dag, de som skal ut og spille den kampen der, det tror jeg er enormt. Men så er det også, de er jo verdens beste fotballspillere, og en grunn til det er jo at de klarer å låse det ute når kampen begynner. Ja, helt sant. Mentale. Ja. Kroneksempel i år er jo Manchester United. Altså, det har jo de samme, jeg kaller det, 11 spillerne da, eller 11-eren som kommer ut på, og så kommer Solskjær inn, vinner alt, og samme laget bare taper etterpå. Selv om det er litt utskiftning, du skal ikke tape så mye for det. Nei. Da må det jo være noe mentalt som spiller inn her. Ja, ja. Ikke sant? Det må det jo. Og sånn er det laget jeg trener også, selv om det er i 4. divisjon da. Ja. Så er det jo noen kamper som du kan ikke sammenligne to kamper, altså. Nei. Så det ser vi i Eliteserien nå, at plutselig så Molde tapet mot, hvem var det? Kristiansund? Ja. Tromsø. 3-2 eller noe sånt. Ja. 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 Tromsø. Selvfølgelig, ja. Mentalitet, det er nesten alt å se. Du merker hvis du ligger hjemme og tenker at i dag blir det lett, jeg ikke tar litt rolig. Da kommer jeg, da får du, da har du ikke sjans. Det er sånn, så... Hvor ofte er det liksom dere trener før kamp, liksom? Eller hver dag, liksom? Fotballtreninger? Ja. Eller, ja. Er det flere ganger om dagen, liksom? Ja, vi pleier sånn som nå, når vi har hatt den uke vi har hatt nå, da. Så har vi hatt trening mandag, så har vi hatt, to treninger på mandag. En trening tirsdag, en trening onsdag, to treninger torsdag, så hadde vi trening i går, og så hadde vi trening i dag, så hadde vi fri i morgen. Og så som regel pleier uke å være sånn, hvis vi har en kamp i helgen, altså vanlig spilleplan, så pleier vi å ha uke og sånn, og så kamp på søndagen, som regel. Ja. Så det er ikke, og av og til får vi fri tirsdagen. Ja. Så det er mye trening, men... Ja. Men hvilke treninger er på en måte rene fotballtreninger? Altså har du noen egen trening hvor det er liksom balanse, styrke, gjort? Vi har de dobbeløktene. Ja. Da pleier vi å ha første treninger i fotball, og så de to på ettermiddagen er da styrketreninger. Ja. Og så pleier vi av og til å ha noe som heter mindfulness. Det er alltid valgfritt, så du kan det få mentaliteten og få slappe av og stress ut av kroppen og alt sånt, sånn at du... Bare slippe litt på det hverdagen og alt sånt, for du lever jo med at du må prestere, så du kan ta på, det er veldig individuelt da. Puste med magen, er det ikke jeg sier? Ja, ikke sant. Men nå er jo fotballen jobb for deg. Som alle andre så har vi jo en sosial greie på jobben. Henger det på en måte litt med ettertrening? Ja, det er jo sånn vi finner på i dag når vi skal se kjempeslivfinalen sammen, og med veldig fin gruppe, så det er ofte at det... Hvis vi har trening og det ikke er lunsj eller noe sånt, tar vi kanskje en tur ned i byen og tar en lunsj sammen og alt sånt. For som regel så er ungene eller konene eller kjærestene på jobb og da får bruke opp dagen litt. Så vi finner ofte på mye. Ja. Men jeg som også spør hvem
som er verste motspiller? Verste motspiller? Jeg så en som spurte om beste medspiller, så vi kan ta begge de to. Ja. Beste med, begynner med beste. Ja. Beste medspiller. Det tror jeg var, det må være Jonas Hector, eller Anton Modest, når jeg spilte i Tyskland. Han ble antoppscorer, Modest, og Jonas Hector er tysk landslagsspiller, så det var, de var veldig gode. Det var kvalitet. Men så var det verste mot, ja, så verste motspiller, det tror jeg nesten alle vet hvem er, og det er Kylian Mbappé. Vi spilte U19-turnering med Köln mot Monaco, og for å si det sånn, han var god. Han visste ikke hvem var før han spilte på A-laget i Monaco nesten etter den kampen, så han var en god fotballspiller. Tenk å være så ekstrem hurtig, ja. Det er helt vanvittig. På det nivået vi spilte på, så var det den teknikken han så, ikke? Ja, det er, han har alt. Helt vilt, det var helt vilt. Så, men Martin Ødegaard er jo oppe der med på beste. Han er noe av det beste jeg har spilt med. Ja, du har spilt med han da? Ja, og han er... Ja, på landslaget sikkert. Ja, han er noe helt ekstrem. Han har god farge. Ja, hva tro har vi vår han her? Godeste Martin Ødegaard da? Altså, blir værende han med noen plass? Er det en stor klubb som... At han skal gå rett inn på Real Madrid, det... Da skal han ha en enorm utvikling til da. Ja. Tenker jeg da, ja. Men han kan jo hamne i Tyskland da, sier de nå. Ajax også hadde jo vært, men nå må jo Ajax bygge på nytt da, igjen, for da forsvinner jo alle de gode som var der. Jeg tror han tar det smart bare til slutt, uansett. Han er en veldig, veldig klok gutt, så jeg tror det er veldig. Men han, det er jo gutter som, og kanskje du også selv, virkelig på en ung alder, hvor ut av... Når storklubber napper litt i drakta, så det er bestandig et sånt tema. Men det er jo for vores sofa-menere hjemme, så er det jo selvfølgelig, skulle ønske vi kunne holde de her, eller kanskje litt for unge, men det er nok gjennomtenkte ting, og det er mange som både media og ikke vi vet, som ligger til rette for at de ungguttene skal få det, at det skal bli bra også. Ja, ja. Det er ikke bare den negative tingen som mange drar fram hele tiden, har jeg på følelsen av. Nei. Jeg flyttet ut til Tyskland da jeg var 15 og et halvt år, tror jeg. Jeg flyttet alene ned til Tyskland, og det er selvfølgelig at det var tøft det, i starten. Men så er det det, når du kommer ned, så er det... Jeg var på et stadie i karrieren, jeg trente med A-laget til Sandsulf. Og så var det... Hva var det da? Jeg var ikke så stort utbrukt, litt veig, litt fysete og alt sånt. Og så hadde jeg ferdigheter, men det manglet litt på at kroppen ikke hadde satt seg og alt sånt der. Så det å spille med A-laget Sandsulf, det ble jeg rett og slett... Jeg kan ikke trene med det, men jeg synes selv det ble for lett. Det ble for lett. Altså, jeg var litt pysete, hadde ikke den mentaliteten. Ja. Så kom jeg til Tyskland, fikk lov å trene med jevnaldrende, gode som var på mitt nivå. Mm. Og noen var bedre, og jeg var, sant? Sånn som det var. Og da fikk du utviklet deg hver dag, du fikk spille alle ventet med at kroppen fikk sette seg. Og sånn er det med alle tyske spillere, de holder de nede så lenge som mulig, for det er ikke vits å kaste de opp til ulven alltid på seg. Så det gjorde at jeg fikk utviklet meg som person, først og fremst. At jeg bodde alene og lærte, jeg måtte lære å lage mat alene fra 16 og alt sånt. Til at fotballspiller, for du lærer ting der og måten du trener på, at de har god tid med deg, det er ikke vits å stresse. For den perioden i Norge, når jeg begynte, det var når Ødegaard slo gjennom, Rafik slo gjennom, alle de der, og da ble det sånn, hvis du ikke er 16 år og spiller, eller 17 år og spiller Eliteserien, da er du ikke talent. Nei. Sant? Så det var litt... Men der får du litt øvelse på det med mentaliteten igjen, da. Mm. Jeg mener, når du drar til Tyskland og er 15-16 år, så... Og du takler det, da har du bra mentalitet, mener jeg, da. Men det er jo... For det er tøft. Det er det, men det er jo viktig at det er ikke noe fasitsvar for noen. Det er det. Det er det som... Noen kan det være bra at de har den tryggheten hjemme her. Men jeg var skikkelig pysa når jeg var yngre, og at jeg tørde å gå mot det, så egentlig jeg ikke stod for å være alene og nesten mørkredd når jeg var 14, ikke? Det var jo helt sykt. Så... Det er riktig å prøve, da. Ja, så jeg tenker, vet du hva, jeg hopper på det. Det verste som kan skje, det er at jeg må reise hjem igjen. Men det er ikke noe shame i det heller, nei. Så det ble veldig bra, heldigvis. Du har jo vært på alle landslag. Ja, faktisk. Uten normal landslag. Så nå er det jo, du har gått hele veien. Hvilke andre spillere har det?
Vet du det? Selv som du har vært med, er det noe som har gått, vært på alle aldersbestemt hele veien? Det var interessant. Ja, det er Kristoffer Eier. Ja. Sander Berge. Ja. Og det begynner på 15. Det, ja. Så det de kommer på, det er sikkert mange andre også, men det... Nei, men som du har vært med, tenker jeg, sånn, ikke sant? Jeg tror de tror jeg kommer på. Ja, ja. Jeg går til å hoppe til G19 eller G18, hvis ikke det er sikkert var med på alle. Så... Men skal vi ta en quiz nå, kanskje? Ja, det kan vi ta. Vi kan ta litt quiz. Og da... Oi, løp på den gangen. Men... Og så er folkens, det er bare å skrive spørsmål i chatten her. Ja, det må gjøre. Folk, dere kan ha litt å svare på. For jeg har svart på en del allerede. Og så har vi altså en quiz da. Som du skal ta. Ja da. Og det, ja, ja, jeg er quizmaster. Og så, da, vi må jo, som jeg sier, jeg måtte jo hoppe til nåtida litt da. Ja, ja. Det måtte jeg jo. Men det er litt i forhold til Champions League. Og så er det litt i forhold til... Prøv ikke å vise svaret. Vi ser jo ikke det. Da har de bra syn, altså. Første spørsmål. Og det, begge to kan svare, da. Det er fem spørsmål. Det er ikke de her. Det er ikke de restene. Ja. Til Bård og Bill. Hvem har spilt flest Champions League-kamper i historien? Alt dette er Wikipedia, bare så det er klart. Ja. Jeg må gjette litt. Det er landskamper, det. Mest Champions League-kamper i historien. Ronaldo har jo spilt mange, faktisk. Casillas. Og Ronaldo er vel eldre enn Messi. Nei, jeg skulle til å si Casillas. Ja, Casillas. Ja, stemmer det. Han slår Ronaldo med 11 kampe. Ja, da blir det Ronaldo da. Så jeg får rett senere. Ja, det gjør det faktisk. Det er en som hadde riktig der også. Det er bra. Jeg tenkte faktisk ikke på han, og jeg tenkte Ronaldo med en gang. Jeg tenkte han hadde passert noe, for jeg visste at Casillas var. Ja. For jeg husker jeg leste noe om det. Jeg tenkte Buffon eller Casillas. Han hadde nesten 200 kamper, tror jeg. Ja, 89 kamper, tror jeg. Så. Hvem engelsk spiller har flest kamper i Champions League? Hvem engelsk spiller har flest kamper i Champions League? Rooney, jeg bare tenker høyt igjen nå. Rooney må jo ha spilt en del, men han var keeper der også, tror du? Hvis de holder jo lenger. Keeper i England. Nei. Får altså, det er jo... Gerard? Nei, jeg vet ikke. Nei. Tror du at dere må nok til egen klubb også? Jeg gjør det til, ja. Scholes? Nei, Giggs! Det er Giggs, vel? Selvfølgelig er det Giggs. Ryan Giggs, han har flest Champions League, altså det burde jeg. Han er jo egentlig fra Wales, da. Jo, jo, men brittisk, da. Ja. Er det greit? Ja, ja. Så da har vi, hvem oddspiller hadde et veddemål i cupfinalen, du vet det, i cupfinalen i 2000, og, måtte, og hva måtte han gjøre om han vant finalen? Det kan jeg. Det tror jeg ikke du vet, tror jeg. Det er liksom litt sånn lokal... Eller det var vel i VG? Det var bildet i VG, tror jeg, på det. Ja, faktisk. Nei, det må vi ha fast på å ta... Nei, kanskje på en gang. Det var Erik Pedersen. Ja. Som løp rundt i noe truse på... Måtte klære seg, husker du det? Ja, jeg har sett bildet. Ja, det er jo sånn gebart hangatruse på hullet. Ja, ja, ja. Stemmer det. Fire... Kanskje faen må gjøre det nå? Ja, vært fint. Oppfordring. Denne her er kanskje litt sånn klisjé, men vi må ha med. Hvem fotballklubb het Odd fram til 19. mai 1917? Hvilket? Ja, ja, ja. Den vet jeg. Tror jeg da, hvis ikke jeg... Som ikke het Odd i dag, men som hette det den gangen. Odd fram? Nei. Nei, hva var det da? Åja, fram til da? Fram til 1917. Jeg tror jeg ikke er... Den klubben Odd. Rosenborg? Ja. De nei, det er for Rosenborg er svart og hvit i dag. Ja. For de heter Rosenborg, den er hette Odd. Så du spiller en historisk spil? Nå lærer jeg ting, altså. Ja, det første jeg gikk på det med å fortelle en historie jeg hørte om, det var jeg før i fotballen. Ja. Så fikk det, jeg tror det var i forhold til Champions League, ja. Så historien hvorfor Juventus hadde svart og hvite trakter. Og det var at Juventus, når de startet folkeklubben, så var det, hadde de ikke penger, ingen midler. Nei.
Så han som startet klubben kjente en i England, og da var det Notts County som ga de et draktsett til Juventus. Ja, men det fantastisk historie, så det artig å høre. Så de spilte da med Notts County drakt i første sesongen, fordi de ikke hadde penger til egne draktsett. Derfor så det fargen. Men det kult. Ja, det bra. Hvem har tapt flest Champions League-finaler opp? Og hvor mange? Klopp. Hvem klubb, altså? Hvilken klubb? Hvilken klubb har tapt flest finaler? Oi. Real Madrid har jo vinnit flest, har de tapt. Det må jo være en som har vinnit en del også, vel? Atletico Madrid, kanskje? Vi har jo... I dag er det Champions League-finale nummer 23. Jeg heter Bayern. Ja. Jeg heter Bayern. Bayern typer jeg. Jeg heter Bayern. Er det riktig? Nei. Juventus. Riktig. Ja. Juventus har tapt finalen 7 ganger. Var det det? Ja. Det var samme som ta Castillas svar. 7 ganger har Juventus tapt finalen. Ja. Han ene visste begge svarene. Ja. Sveder. Ja, de sitter jo og googler, de da. Ja. Det gjør ikke vi, altså. Jeg googler. Han tok ikke på begge svarene. Ja. Hadde du noe som gikk bort til Birk og Bård, Simon? Noen premie som innrører takk for innsatsen. Ja. Jeg gir noe. Ja. Da må jeg ha litt rand med veldig ordentlig. Det gavekort. Tusen, tusen takk. Ja. Tusen hjertelig. Ja. Og et lenge kort for sponset. Jeg sitter jo G-sport og sponset Bård også. Ja, ja, ja. De sponsorer alle klubber her, de vet du. Ja. Det er bra. Ja. Color Line, ja. Ja, veldig bra. Hva tenker dere om... gutter, er det noe... skal vi spørre litt mer og snakke litt mer om Champions League, kanskje? Det kan jeg gjøre. Ja. Mm. Og så må dere også fortsette å stille spørsmål. Og nå kan dere stille spørsmål om Champions League. Spør om alt dere lurer på. Champions League er jo sånn rar... egentlig sånn god, rar historie, sånn... med tanke på... for vår kjære Norge, da. Vi har hatt tre norske nesten samtidig på Manchester United. Hvor vi så de på TV hver tirsdag og onsdag i Champions League på et fantastisk lag. Og så hadde vi i Liverpool hadde vi norske spillere som spilte Champions League. Vi hadde Rosenborg som fylte den arenaen hver uke i Champions League. 9 ganger er det da Sjøde Rosenborg har vært med på rad i Champions League, var det ikke det? 9 sesonger på rad. Det er bare et tall som 13 slår i huma, men det er sikkert alt for mye også. Men... ja, kanskje det jeg har deltatt, jeg tror i hvert fall 9 år ja, på rad. Ja, ja, på rad. Det er en kjempeprestasjon. Ja. Her var det en sånn, hva tipper dere resultatet blir? Skal vi begynne med deg da, pappa, hva du tipper? Ja, det er bra, gutta, hva kan du med? Jeg, resultatet i kveld, og da må jeg selvfølgelig tippe med hodet, ikke med hjertet. For det, det går jo ikke. Og... jeg tipper 2-2. Så at vi får en ekstra omgang, og fotballen varer litt ut i nattetimene. Ja. Men da sier jeg det samme, for jeg har tenkt å si 2-2 jeg har også. Ja, det lå det. Så da tar vi 2-2 da. Har du noe? Nei, jeg håper Tottenham vinner 2-1, men jeg tror Liverpool vinner 2-1. Ja. Og du da? Jeg vet liksom ikke hva jeg skal tippe, men... du må ikke bruke hjertet nå, men tippe noe. Hvis du tipper hjertet, så er det 7-1 til Liverpool. Ja, det er liksom sånn. Jeg tror det blir 3-2 på Liverpool. Ja. Bård? Da får jeg tippe 3-1 da, til Liverpool. Så når jeg ser på oddsen, så er jo Liverpool, i hvert fall på de oddsene jeg så, det var nesten dobbelt i odds. Ja, det... så 2-4, altså, det er ganske... ja. Nå er Liverpool har jo slått Tottenham i år med 26 poeng i serien. Så i utgangspunktet så hadde vi, eller vi med Tottenham, hadde i hvert fall tapt da, ja. Kan jeg tenke meg, kanskje 8 av 10 kamper, så taper vi mot Liverpool, sånn som Liverpool er i form nå. Men Tottenham klarte vel 1-1, gjorde de ikke det? På... 2-1 har vi tapet begge gangene i år, tror jeg. Jeg minst det ble 1-1, jeg. Også 2-1. Okay. Ja, ok, ja. Og jeg mener at det var, de tapet 2-1 hjemme, ja, Tottenham, og så ble det 1-1 på Liverpool, så... ja. Neida, det er klart så får de rette meg de som visste det meg. Det handler om det ene oppgjøret, hvor at du skal dra frem alt på 10 minutter. Tror vi tatt på 2-1 begge kampene. Men ser du også de gjorde kampene det. Sånn som i dag, vet du. Det lever sitt eget liv, vet du. Det er så mye rundt og... det er en annen bane, ja, ikke sant? Ja, det er også... det tre uker siden jeg spiller kamp. Alle er
tent. Det är de, det är mange sin livsstørste kamp de skal ut og spille. De kommer til å, det krig for de liksom, det lever eller sånn. Så det jo helt, det blir spennende altså. Du har spilt for 50.000 på Tyskland. Ja. Hvilken opplevelse er det å komme inn i betydelige kamper med 50.000 på tribunen? Ting er, det er sånn, jeg skulle ønske nå, når jeg sitter bakpå det, jeg skulle ønske at jeg hadde nøtere meg. Fordi tingene, når du er der, så er det bare, når jeg gikk der, så var det en helt vanlig kamp for meg. Da er det litt noe, bare ut og kjøre på, koske liksom, fordi det er ikke så stort bare. Men du må prøve å lure hjernen litt og sånn, for at det synes du går litt med høy skulder og ikke tør å gjøre noe. Ja, for det er ikke en sånne, sånne store kamper da, som, ja. Som det er i dag, for eksempel. Ja. Er du så flink til å lure hjernen at du klarer å si til deg selv at det er en helt vanlig kamp? Det, nei, men det er det som er, det er, det som er godt om fotballspillere, er for eksempel hvis du har litt rutiner da. Ja. Så vet du kanskje at det, uansett om du spiller det og det og den en gang, så får du kanskje til at du vet du kan. Hvis du er på hotell før kampen da. Ja. Ligger du på hotellet, tar på en god musik, så ligger jeg, ok, så går du til en kamp. Med i finalen, vi vil vinne, men nå er det liksom, men gjør alt du kan til å opp til andre, liksom, og bestemme hvordan du skal, hvordan du skal. Det er sånn jeg tenker som spiller, at jeg skal gjøre alt jeg kan, og så får man bare se hvordan det går. Og det er en nok så grei måte å tenke på, for du tar vekk det presset på deg selv, at det blir sånn, ja, gønn på. Jeg husker når jeg spørte selv, da, så satte jeg liksom, det er det nytet da, og så liksom, hvorfor begynte jeg å spille fotball, sånn tenkte jeg på Løkka, det var jo så gøy, og så, hvorfor er det ikke så gøy, for det er jo sånn når du skal ut på de her, du går litt sånn, og det er sånn, da må man som sier, lure hjernen litt, for det skal jo, du spiller jo fotball for det er gøy, og du har jo blitt god for det du synes det er gøy. Jeg fikk et spørsmål etter første kampen igjen, du sånn, så var det, ja, hvordan var det å spille den store kampen der, så sa jeg, vet du hva, for meg så var det bare en helt vanlig fotballkamp, ja. Og da, når du går med den innstillingen, så er det sånn, ok, da bare koser. Det er det du må. Det er det som er. Det er jo det som var før da, det var veldig, jeg tenkte mye konsekvenser. Ja. Når du klarer å legge det vekk når du spiller fotball, ja. Da blir du 10 ganger bedre fotballspiller. Og så vil jeg tenke så heldig som at jeg får oppleve det her, altså tenk på alle de som ville vært i dine sko da. Ja. Og kommet inn, og så er du så heldig å få oppleve det, som liksom, klarer å sette pris på deg selv og, ja. Og sånne ting da. Og så får du gå som det går, men liksom, du har på en måte ingenting å tape. Og da tenker jeg da tønn litt mer, hvis den, det er sikkert mye psykologi. Ja. Jeg så jo, apropos det, ja. Pep Guardiola ja. Etter City Tottenham. Mm. Jeg var så imponert over det, og det sier litt om hvorfor han oppnår det han oppnår. For han sa, det første intervjuet etter kampen, så sier han at, for det var jo altså, kort vei mellom himmel og den andre etasjen, ja. Og da sa han på første intervjuet at vi skal bare være veldig glad for at vi får lov å oppleve sånne kvelder som det her. Og hvis du klarer å si det i første intervjuet, så sier det litt om, flink han er egentlig til å stille om disse tingene. For det er imponerende altså. Ta for liksom et så avgjørende oppgjør, og så klarer liksom å være så fornuftig å si det på en måte at vi skal være rart for å oppleve sånne kvelder. Nå må jeg sette ting i perspektiv, i livet generelt. Det blir jo litt sånn dypt, altså jeg ikke tenker på alle som har ditt og datt, men hvis jeg er så heldig for å spille sånne kamper, hvis jeg klarer å tenke på det, tror jeg er fordel. Det tror jeg er veldig bra. Spør hvorfor Birk Lise har tatueringer? Hvorfor har jeg tatueringer? Nei, jeg er oppvokst med en bror som har mye tatueringer, og så har jeg alltid likt tatueringer. Så når jeg ble gammel, så følte jeg bare at det var en del av meg, og så synes jeg det er kunst og alt sånt, så jeg synes det er derfor tar jeg tatueringer. Så det betyr nesten alle tatueringer med noe for meg, så det er bare det. Det er litt av den grunnen der. Ja. Hvordan er det sånn som Tottenham som på en måte jeg prøver så godt jeg kan å snakke nøytralt. I forhold til de her unge spillere som ikke har erfaring med sånne oppgjørelser her egentlig da. Liverpool er vel, har jo masse vondt i, og det er ikke det. Men de er liksom, i hvert fall i år så har de på en måte hatt erfaringer med litt andre oppgjører enn de har tatt med noe annet. Hva må jobbes med foran en sånn kveld på et ungt lag som skal på en sånn kveld som det er der? Tenker dere det? Det som er på en sånn kveld, så kan det være det at du, når du er ung spiller, så kan det være lettere for deg å spille disse kampene. Fordi at du tenker ikke så mye over det. Litt uredd? Ja, litt uredd. Så du har den der lille drittungen i deg fortsatt som kan være litt sånn. Så er det mange sjanser fremover også, ikke sant? Ja.
Så det litt av tiden. Så det var sånn, det nødde bare ut i Tyskland, men vi lå på siste plass, vi måtte vinne. Vi hadde jo tatt noen poeng nesten. Og så var det liksom, fikk meg og en annen gutt starta da, for de hadde ikke noen valg nesten. Så var det liksom, det de sa etterpå, det at jeg tror dette var det vi trengte, fordi de tenker ikke over konsekvenser, de tenker ikke over, de bare vil ut og spille fotball. De tenker ikke over at vi kan rykke ned og bla bla bla. De bare nyter øyeblikk og koser, liksom. Jeg tror det er en annen fordel, men ser du også, hvis du ser spillere, en Van Dijk da, som er verdens beste midtstopper, så liksom kommer Tottenham hvis vi skal ha en ung gutt der da, som ikke har noe rutine nesten der og sånn, så er liksom, selvfølgelig, det er jo, det spiller vi. Det er plusser og minuser, ja, sant. Ikke sant? Det er det. Så Liverpool har jo hatt en finale nå, ja. I lomma, som de tappet. Ja. Så den erfaringen er jo på en måte gull verdt, tror jeg, da, inni det her liksom nå. Nå er liksom tida inne, da. Ja, men så må vi passe på at det ikke blir en negativ inngang til kampen. Helt riktig. Når de tappte den i fjor, ja. Sant? Så litt med historikken til Klopp, da. Han var jo mye andre plasser, så det har vært liksom hyggelig for hans sin del, da. Sikkert å vinne, for hvis han kom på andre plass i år igjen, da, som han stadig har gjort før, så liksom blir det litt hengende ved, da. Ja. Så det kan også bli litt sånn tøft hvis jeg ikke vinner i år igjen, da. Nei, så som du sier, Birk, at de kampene, de lever veldig sitt eget liv også. Man har ikke noe styring på... Du kan gjøre veldig mye i forkant, og det er ikke bestandig å bli helt sånn på de oppgjørene der, altså. Nei. Det er en som vil at Birk skal komme til Sarpsborg 08. Ja, men han gjør det en gang, som han spiller, ikke? Ja, det er. Han kommer dit, han skal spille. Kommer det 16. juni, da skal han til Sarpsborg, men da kommer ikke noen drakt. Ja. Ja. Hva tenker du om Ajax da? Så det står litt her, Ajax som hadde, de har vel en av Europas beste fotballskoler og hatt bra akademi i mange, mange, mange år. Ja. Vi er faktisk en norsk 88, Halvard Thoresen. Ja. Nei. Kaptein for, ja, det, unnskyld, nå blander jeg, det var PSV det. Ja, PSV. Bergen. Bergermo og Ajax, stemmer det. Ja. Det er, fotballakademien har jo liksom, har stor betydning for disse storklubbene. Mm. Fra, det er jo god butikk i fotballen. Og, men det som er kult med Ajax, det er det de begynner å spille den type fotball som de spiller ballag fra de 6-7 år. Det er liksom ta tag i ballen og ha den offensive stilen, sånn du så i Champions League i år da. Og det spiller de, jeg har spilt med mange fra Ajax og mot. Og det er liksom, du merker alltid at de er godt utdannet fotballspillere, god teknikk, gode sånn der forståelse for spill, altså det der, den skolen der de har er veldig, veldig unik. Men det synes jeg Odd har vært god på også. For å være ærlig sånn i år med å ha ball, altså. Veldig trygge med ball. Det er veldig vanskelig å få ballen fra Odd i år. Ja, men... Så skal jeg ikke si at det er akkurat sånn på Ajax, men liksom, du ser sånn forhold til vårt nivå her hjemme da. Det synes jeg det er veldig bra, altså. Fordi her, ellers så... Og du sparer veldig mye på det da, hvis at du er flink på å holde ball og altså presisjon i passningen alt det, i forhold til å løpe mellom og jage ned. Det er jo bedre å hvile med ballen enn å hvile utenfor. Ja, ikke sant? Helt annen verden. Ja. Og hva har vi tro om tribunene i år da? Det er jo litt glistent jeg så faktisk viser da at vi var litt over i fjor. Både, ja. På gjennomsnitt på mål. Ja. Det er klart, altså vi skulle ønske at vi skulle hatt mer publikum, men det er bestandig et eller annet som kommer i veien for mange. Er fotballen i Norge ettertrappet nå, eller? Jeg tror, hva skal jeg si? Jeg sier det igjen, jeg tror liksom samfunnet har forandret seg litt da. Det er kommet mye mer, jeg ser det i hvert fall som er mye breddefotball. Ser jo det er jo mindre andel, hvis du tar skoleklasser da. Jeg husker liksom alle guttene i min klasse, vi spilte jo fotball. Og det, sånn er det ikke lenger. Det er blitt litt mindre sånn sett, men jeg tror den nasjonale interessen er jo like stor. Men jeg tror på bredda, det tror jeg kan ha litt med publikum å gjøre, at folk gjør mer forskjellige ting nå da. Driver med litt mer forskjellige ting. Så vi hadde liksom mindre ting å finne på. Det var liksom fotball, og så var det håndball på vinteren, og så hadde vi jo ikke alt det her spill- og gaming-tinga. Så jeg tror faktisk det er også en del av grunnen. Og jeg tror ikke Odd har noe særlig mindre publikum i forhold til andre eliteserieklubber med samme type størrelse på byen.
så tror jeg det ikke er så gærent da. Nei, men det for lite, synes jeg, og burde jo støtte opp under. Det etter det jeg visste vise da, så var det jo på en måte sånn over hele linja, at det hadde gått liksom sånn, men nå, i år så hadde det gått litt mer enn ro, det var ikke mye da, men nei, ja. Det var liksom ikke, det var ikke så halvgært. Nei. Men det klart altså, det, resultatene jager jo folk litt etter også. Jeg tror nå at vi, når det sparker litt i gang igjen nå, og dere kommer igjen nå, så tror jeg publikum vi møter godt opp i mot sommerferien. Ja. Det er som spør om BIK vil spille på Odd hele karrieren, eller vil bytte på den senere? Ja, akkurat nå så har jeg et veldig bra Odd, og så har jeg en kontrakt til 2021. Men du vet da, jeg vil, det vet jeg jo at drømmen er å spille ut i Europa, ja. Men som sagt, jeg har det veldig bra, så jeg forstår ikke, det skal komme et godt tilbud og et riktig tilbud for de som er bra, men jeg trives veldig godt, men som sagt, jeg har lyst til å spille ute i Europa, som sikkert en verden gutt har lyst til, så... Så da er det bare for Odd å komme til Champions League, så kommer gutt til Europa. Ikke sant? Hva synes du om VAR? Godt spørsmål. Det er et veldig godt spørsmål, jeg er ikke redd for å si at jeg er veldig for. Det er det, altså. Ja, jeg kan ikke sitte her som Tottenham-support og si ikke jeg får, for vi har ikke vært i den finalen med sikkert. Nei, jeg synes det er, det skjer så mye på fotballbanen som kanskje ikke dommeren ser og kan gå tilbake på og få litt hjelp, og det er litt med å beskytte dommeren nå. Ja, hvis du ser. Det kan støkke opp en kamp, altså det er minuser, det er jeg også helt enig i. Men jeg synes det er mest plusser, for jeg synes jo at det skal bli på en måte, jeg synes det er veldig synd at noen taper en kamp på grunn av en feil avgjørelse. Det er trist, og når i hvert fall så mye står på spill, så synes jeg bare er en fint. Du ser hvor mye det liksom hjelper dommerne nå etter å ha på. Ja. Så jeg er for det, men altså, det er et ferdig beslutt. Og så står jeg på det at de som vil spille ball gjør det bra, jeg tror de vinner frem, for de her tjuvtriksa som da, vi kan gå tilbake på, at det gangner fotballen og kvaliteten på fotballen, tror jeg da. Mm. Men, det er jo... Vi kommer ikke unna det at fotball på høyt nivå, det handler om store midler og penger og alt dette her sånn, og det er mange ting å ta hensyn til, det er store arbeidsplasser, og VAR har vel kommet inn for å på en måte gjøre rettferdighet i noe av både suksess og andre ting, og sånn. Men det koster penger, jeg har hørt et eller annet hvis du skulle inn i norsk elitserie. 20 millioner, eller? Ja, det er så liksom hvis klubbene må ut med enda mer da, så sånn. Spørsmålet hvor langt ned vi skal ha det, det er jo et annet spørsmål da, ja. Mm. For det koster jo mye. Ja. Så... For nå har det allerede vært liksom diskusjonstema om det skal inn i elitserien som vi har. Ja, så det, der er jeg mer i tvil. Mm. For jeg synes liksom som du sier, publikum kanskje går litt ned, og vi må jo ha midler til å, hvis ikke NFF sponsorer hele greia da, det vet jeg ikke, men jeg vet ikke hvor mye midler det er heller. Nei. Mm. Jeg så på en som skrev i stat, hvordan det var for BIK å bli omskolert fra vind til bekk. Ja. Det som var, det var at når jeg dro til Tyskland, så var jeg offentlig spiller. Og så faktisk der nede så var det en kamp der bekken må være skadet. Så spilte jeg venstre, så jeg spilte litt bekk i Tyskland også. Så dro jeg tilbake til Norge, for jeg tenkte at jeg hadde lyst til å spille fremme og alt det der greiene der. Og så var det levert helt middels. Synes jeg, men så forsvant vi to bekker for det, og så visste jeg at jeg hadde spilt det før. Så da prøvde vi det, så etter jeg begynte å spille i Odd, så gikk det jo veldig opp for min egen det. Og jeg tror alle synes at jeg er en god bekk og alt sånt, så jeg synes det å bli omskolert, det i Odd er nesten det samme å spille bekk og vinn, fordi du får lov å være med så mye offensivt, og du får lov til å bidra og alt sånt. Så det er egentlig bare veldig, det var veldig grei overgang. Og så er det selvfølgelig, du må lære disse ting, du må legge fra disse ting, men det er sånn med fotballen. Jeg har spilt veldig mye posisjoner. Jeg har spilt spiss, wing, bekk, jeg har spilt midtstopper. Når jeg var 13 år, spilte jeg midtbane, så jeg er kanskje en spiller som kan spille mange, mange forskjellige posisjoner. Så jeg tror jeg vet, trenerne vet som regel hva jeg får av meg. Så, ja. Hva synes du om Fagum? Var det en som skriver også? Fagum, jo, han er, for meg så har han vært veldig, veldig bra. Altså, han har et bilde som fremstilles rundt omkring, men for meg så jeg trengte en som pushet meg og stillet krav til meg.
Og samtidig så hører han på det hvis du har noe og alt sånt der, og han vil utvikle deg som spiller, og det var veldig viktig for meg når jeg gikk til Odd, at jeg fikk en trener som var sånn. Men nå er han liksom... Nå husker jeg ikke hva jeg skal spørre om. Streng. Streng, ja. Han er streng. Ja. Det... Du får høre det hvis du gjør det dårlig. Men gjør, jeg er fan av hvis du gjør det dårlig, så skal du få lov til å høre det. Så det er litt sånn... Men det som er... Hvis folk mener... Altså folk spør om fagene er streng, så burde folk ha truffet en U19-trener jeg hadde i kveld. Ja, og det var 10 ganger strengere, og det var det, ja, det var det Texas. Så jeg er... Det kommer han, det er person til person, men han er, for meg han var veldig bra, så. Ja, hvordan, vi snakket jo med en vimmel når vi var oppe og hilste på Odd, var Roden hilste på guttene en gang, er det 2 år siden? 2 år siden, ja. Ja. Og så husker jeg du har snakket litt med faren, og så, og det var jo i forhold til at vi hadde jo stått fram veldig som offentlig i forhold til problemer som vi hadde, som vi tok opp. Da husker jeg spurte faren om, hvor mye hensyn må dere ta til media? Og jeg husker Fagmo svarte litt med at de hadde 4,5 millioner klikk på nett i uka. Som handler om, som er relatert til Odd. Og det er klart at da må du jo ta hensyn til media. Men hvor mye blir dere skjermet av media? Er det noe Odd tenker mye på, at dere skal, på en måte, dere stiller jo opp? Jeg tror det er mer... Nå har ikke jeg vært ung i Odd, jeg tror kanskje de lærer litt mer av det der, men så er det det at når du har vært i det gamet lenge, så jeg begynte med media når jeg var 13, 14, 15 år liksom, så lærer du på en måte hvordan du skal omgås, for du har kompiser som kanskje har sagt noe feil, så har du blitt tatt litt feil ut av kontester og sånn, så det er, men du får egentlig lov til å si hva du, men du må jo tenke, du er ikke dum som spiller heller, at du kanskje sier at selv om du har en lagkompis, så kanskje sier, fy, fat og så dårlig han, liksom, sant? Du må være smart, men... Det ligger litt latent til for dere som er i det gamet. De sier aldri til oss at vi forstår å si noe, men de som er i det gamet vet liksom hva du kan si og hva du ikke kan si. Men har du noen regler på noen sånn Facebook-ting eller Snapchat, eller har du noen regler innad, sånn justis på noe sånt, for ikke å ha hatt noe sånt? Nei, det er jo mer at du får lov til å si mye, egentlig, men at du skal bare huske at du spiller på, du representerer ikke bare deg selv. Bruk huet. Ja, enkelt og greit. Ja, enkelt og greit. Hva var det som egentlig gjorde at du valgte Odd da? Nei, det var den dealen jeg fikk da. Altså, komme her, få spille, ha folk som har troen på deg. Komme kanskje til en litt mindre plass der du bare trenger å fokusere på fotball. Og så var jeg lei av å sitte på benken i Tyskland og bare spille U21 fotball, for jeg følte jeg tenkte jeg måtte spille voksen fotball. Så dukket Odd opp på banen, så kjenner jeg Morten Rønningen, som er alt mulig mann i Odd da. Så jeg hatt han på landslaget, så han hadde jo snakket med dem og alt sånt, så fant jeg ut at det vi prøver, så har det jo blitt en god match til nå, så ja. Han har vel, har han ikke andre laget, Morten? Jo, han er andre laget, og så... Jeg hadde han som trener selv. Ja, han gjør nesten. Han gjør alt nå, ja, ok. Ja, han gjør det. Så det er en god mann for alt. Ja. Jeg så det var en som skriver her, kan du sende Birk? Kan dere be Birk å sende Sande Svensson hjem til Molde? Ja, men hva skjer der? Der er jo noen leieavtaler på både han og Oldrup. Ja. Når er det det blir avgjort? Vet du noe om det, eller? Det har jeg ingen av, men... Det må jo begynne å bli avgjort snart, tenker jeg. Ja, men jeg håper begge to blir i hvert fall til sammen. For laget sin del, men også for gruppen sin del, fordi at vi er en skikkelig bra gruppe. Det er grunnen til at vi gjør det veldig bra med gode fotballspillere, men har et sinnssykt samhold. Ja. Og de to er med på å dra opp det, og at de har sklidt veldig fint inn, og det er to gutter vi trenger. Så jeg håper at vi klarer å oppholde dem. Men til noe litt morsomt da,
Hva liksom grunnen til den der feiringen dere har gjort et par ganger? Det var rar, rar, du tenker på. Den, ja, men når du sparker i gressen nå. Og den feiringen der, jo, ja. Det er... På den etter. Ja, den der, vi har litt løye for å spille med å sette firkant på trening. At to er i midten, og så er folk rundt, og så skal du spille ball rundt de da. Så er det det at hvis du kanskje må i midten, eller du blir sur, så kjører du den der, at du begynner bare, åh, oh, akkurat sånn liten ja, sånn, ja. En unge på vei hjem på skolen, på grusbanen, eller noe som står og bare... Ordtak og spark i grus. Ja, ja, så det er liksom, det er litt av den der. Og så den andre er bare, når du vinner, så er det bare god stemning, så er det egentlig så bedre enn en turkisk-kurdisk folkedans, tenker jeg. Så, men det er sånn, du ser, det er en bra gjeng, så da koser vi oss sammen med litt løgne ting, så... Ja, ja. Jeg var veldig merkelig det på Rosenborg-kampen. Ja. Nei, men det er jo litt, det er en bra ting å vise at vi har selt litt, da, når vi kan sitte og diskutere feiringer før kampen, at det, hvis vi skårer i dag, så gjør vi den. Og det er små ting, men det viser at vi har selt litt, og det er veldig dyrt. Og du ser jo... Det har vært innom det mange ganger da, men liksom sånn, jeg må være unna at en av de råeste live-øyeblikkene mine, for jeg har vært på noen arenaer og sett masse forskjellige typer idrett, men en av de sånn følelsesladene, det var faktisk å, når Odd Dortmund da, lede 3-0 til 20 minutter, så... Jeg var der selv da. Ja, han tålet av en trille, det var stort. Altså, det er første gang jeg har smilt som pokker, altså når du går ut og taper 4-3, men det var så stort. Men det å dra et lag til en sånn... Vi skårte jo, hvor mange mål blir det? 7, hvor mange mål skårte Odd til sammen på to kamper mot Dortmund? Vi skårte 4. 3-2, kanskje? Det var 5. 5, tenker jeg. Ja, sånn sier jeg. Så det er jo, vi skårte bortemål, leder jeg faktisk bortover. Ja, ja. Så det er jo en prestasjon det de gjør, men du sier en god gruppe. Hvor langt kan egentlig det dra i forhold til om du hadde ikke hadde hatt en god gruppe? Det kan dra da, det er litt andre mål enn det som er nesten mulig. Ja, men det var den kampen det var jo. Så jeg satt og så den i Tyskland, jeg følte bare at Norge og Fendor får den kampen der, så er det sånn det går og skal. Ja. Eksempelet er Rosenborg 1 da, de var i Champions League, det var jo en god gruppe. Ja, det var ikke noen store stjerner der, så ja. Det har vanvittig mye å si det kollektivet som er i Odd nå. Klarer å bygge på det, og så klarer å beholde dere da. Ja. Ja. Og klarer å gi dere på en måte gode nok kontrakter og avtaler videre, så vi kan bygge det her videre. Ja. Og så kanskje få dere ut i Europa med Odd da. Ja. For det er jo der dere vi viser dere frem. Og hvis dere får gjort det med Odd, så er det en drøm, tenker jeg, da, sånn, i løpet av din kontraktsperiode. Det er det som er litt sånn spennende, sånn, som når du sier den der gode gruppa, for det kan dra deg til litt sånn, litt mål til mål, altså. Ja, ja. Det kan jo det. Det er en som spør om hvem som er den treigeste på Odd. Den treigeste på Odd? Fredrik Odd Jensen. Ja. Han er jo sånn midtbane... Nei, jeg føler bare jeg må si han, fordi han er, må få han litt ned på jorda av og til, som sier ja. Oldrup. Hva sier vi det? Jeg synes egentlig Steffen Hagen, kanskje? Nei. Og det er ikke kritikk til Jan Frode Nordnes, altså, men jeg var jo kikket på Odd Vålerenga. Ja. Men jeg bestandig synes at Jon Carew var fryktelig treg. Ja. Men når jeg så Jon Carew gikk opp et par gir og sprang fra Nordnes, da var Carew rask, altså. Ja, men han er jo svær, så han sier at han var rask. Ja, han er veldig rask. Ja, alt vært rask han. Men Nordnes, det var nesten som flåklippet-filmen hvor den ble stående igjen. Nordnes var god til å holde igjen, han var god til å holde. God til å holde, han. Ja da. Har du flere spørsmål, gutter? Det vet jeg ikke. Det er en som spør om du vet hvem Mathias Bringåker er. Det gjør jeg. Han har spilt mye med i Start nå. Han spiller i Start nå. Så Mathias kjenner godt, så jeg ser det. Det gjør jeg. Synes han var i familie, men bra. Mm. Det er en som har abonnert, men det kommer ikke opp. Jeg tror ikke vi har ordnet det. Nei. Vi har ikke satt opp det egentlig. Nei. Men hvordan er det? Det var en som spurte her i Start i forhold til... Hei, Stavien, nå er det jo litt liksom, sånn hvem blir og hvem stikker og at det er i engelsk fotball i hvert fall. Arsenal og Chelsea spilte jo sin kamp på onsdag i Europa League-finalen. Og jeg tenker om at finalen blir lagt der den blir lagt. I Baku? Baku, ja. Ja. Nei, det var mye kritikk på det da. Det var jo
Kanskje vi har spilt i Baku, og det er jo fullstendig krise at de klarer å legge en sånn stor kamp. Så står jo noe FIFA og penger og litt sånn, at folk er veldig mistenksomme da. Nå skal ikke jeg påstå om det var, men de... 2000 tomme seter? Ja. Det er litt skremmende i en Europa-ligfinale, så burde det ikke være 12.000 tomme seter. Og Mkhitaryan ville jo ikke komme, eller spille, tørte ikke komme på grunn av politiske ting. Ja, så det er jo ikke bra, synes jeg da. Men, ja. Men fotballen går jo litt hånd i hånd med politikken dessverre, og det er litt trist. Ja, så noen koblinger får du uansett, som blir jo bare. Vi ser jo på de OL-a som har vært også. At, men det kanskje, de tenker sikkert å øke interessen da, for det i verden. Vi kan jo også snakke om den der kampen i VM da. Ja, som Brett Haaland ble toppskårer i U20 med en kamp omtrent. Skårte tre ganger hat-trick i en kamp, det var imponerende. Men 12-0 i U20-VM, er ikke det litt sånn drøyt nesten mer mulig? Jeg tenker hvordan i alle dager kan Honduras ha kvalifisert seg til VM. Det er jo da spørsmålet som har skjedd, men så er det også... Tappet mye i første kampen nå, du da. Men du må passe deg litt hva du sier om Bala, fordi at det, hvis det ikke, altså, men det ser jo ikke bra ut, men se, de kjenner jo, hvis du har en dag der du ligger under 5-0 til pause, og selv litt ned, helt nede, og du forstår, hvis du skår 5 før pause, så kan du jo skåre 5 etter pause. Ja. Og hvis du er noe kne, altså, hvis du så jo, de skal være gode skuespillere for å klare liksom, å få til de der tårene og alt det der som de hadde måske, men de så jo helt knekt ut. Så, det var vondt å se de gikk ut av banen og være 20 år og gråta i et U20, det er ikke greit, altså. Ja. Så jeg tror det var litt, det er vanskelig å si, men jeg tror de som kan det skal få gjøre jobben sin, og skal få håpe at det ikke var noe galt. Mer å drikke, gutter? Nei takk for min del, jeg drikket en hel boks. Ja, Signe? Nå har vi pratet oss gjennom nesten en time. Ja. Så det var utrolig hyggelig. Er det noen flere spørsmål vi har før vi takker deg for... Hvem er den raskeste podd? Hva var det en som spørte om her i sted? Raskeste? Hvem er den raskeste podd? Nei... Det spørs om det er 40 meter eller 100 meter da, gjør du ikke da? Nei, den kjappeste er bil av Lenjoy. Han skader nå da, men ja, han, er, han er lynkjapp. Han er rask. Ja. Når er det han, eller hvilken type skade er det med han, måtte jeg på å si? Noe i kne, så jeg tror det var noen menisker eller noe sånt, så han har operert, det er på vei tilbake, han begynte å trene litt og sånt. Så. Han har ikke spilt i år? Ikke i år, nei, ikke enda. Så, men han er veldig kjapp, det er han. Ja. Altid moro med å se på hurtige spillere på publikum. Men er det liksom vanskelig å høre hvis de andre på laget roper deg liksom under kampen? Med liksom... Kommunikasjon på banen. Det har vært i Tyskland enn i Odd. Det er ikke så mye støy, men... Du hører... Det kommer litt an på hvis det er mye skriking fra supporterne, det er vanskelig, men hvis det er litt stille, så hører du... Du klarer å kommunisere, da. Det gjør det. Du hører nesten Fagomo hele tiden, da. Fagomo skjer det gjennom. Han roper hele tiden. Ja. Men nå skal Birk få lov til å ha det litt sosialt med lagkompiser i Skien. Det er Champions League-finale. Så da tar vi en kort pause. Ja. Takk for i dag. Ha det bra. Supert. We'll be right back.
Er du klar for konkurransen, Daniel? Folkens, det er
tilbake om 10 minutter. Daniel tilbake om 10 minutter. Nå, folkens, kan dere skrive... Vi har kåret årets spiller i Champions League. Nei. Hvis dere klarer å gjette hvilken sang jeg spiller på trompeten min, så har med kampen i kveld å gjøre. Nå skal dere gjette hvilken... Nå skal dere gjette hva jeg spiller på trompeten. Hvilken melodi jeg synger. Og den første som skriver det, vinner en Champions League powerbank. Nei. Folkens, det var helt feil. Jeg spilte ikke bra. Men, det var visst en som greide å gjette det. Håkon Barstad. Gratulerer med en nødballer, Champions League nødballer. Og denne her. Det er det Håkon Barstad vant. Gratulerer så mye. Veldig bra å klare å gjette det der nå. Det er veldig bra. Jeg spilte ikke ordentlig engang, men utrolig bra at du greide det. Håkon Barstad, hvis du har Instagram eller Facebook, kontakt oss der på Dan på Facebook. Så er det bare å søke på Daniel Simen fanklubb, og på Instagram så heter vi Daniel_Simen. Så du kan søke på det Håkon Barstad. Gratulerer. Gratulerer for mye. Så gjerne kontakt oss på Instagram. Alla Rice Usina. Ta en ny challenge. Veldig bra at du greide å gjette det. Så, det den her du vinner. Tor Jørgen. Det var dessverre to stykker før deg, Tor Jørgen. Så bra, Håkon. Og Tor Jørgen, det er en... Det er fortsatt flere konkurranser og flere premier som kan vinne. Så ja. Veldig hyggelig, Rice Usina. Så vi har trøstepremier som man kan vinne. Og det som er da, Tor Jørgen, da må du ikke gå ut og streame. Så må du prøve å være først, for det er spørsmål som du skal være først på. Husk at det er krus også. Det er sant. Og vi har også en powerbank til. Døgnskrus, retur Oslo Kiel, og så har vi en nødlader med en sånn der Viaplay, Viasport greie, og så har vi en USB-pen som man kan feste på en sånn nøkkelknipe. G-Sport som har ikke sponset det til konkurrenser, og så har vi også en til USB-pen med sånn nøkkelknipe. Så jeg har tre sånne. Så ja. Så
vi tar en trøstepremie til. Nå er det konkurranse, folkens. Er dere klare? Are you ready? Halla, Andreas 05. Nå. Det man kan vinne nå, er dette. Og jeg tenkte at det dere kan si nå, bare vent litt der, folkens. Der. Nå skal man gjette hvem spiller som jeg hater aller mest. Den fotballspilleren jeg hater aller mest. Hvem tror du det er? Hvem tror du det er? Nå er det den første som skriver det. Den. Og der har vi en som fikk det til. Han skrev først. Og det er Ramos. Og han skrev det først. Hvem var det han? Det var Tired Alligator 999. Pirate Alligator, du må kontakte oss på Instagram. Hvis du bare, ja, kontakter oss på Instagram, der heter det Daniel undersøk Simen. Og der kan du kontakte oss. Er det mulig for å få litt bakgrunnsmusikk i premien til annen? Ok. Men så hyggelig. Da vet jeg. Da er det den neste som skrev. Det var Beastman_44. Beastman_44. Er du her? Jeg har sjekket Vices sine, og jeg så hvem som var først. For det er ingen som får gratis premier her bare fordi de vant Fortnite med oss. Det har ingenting å si. Det går helt fint, Vices sine. Det går veldig, veldig fint. Vi må sjekke en siste gang da, folkens. Det var Beastman_44 som var nest den andre til å skrive riktig hvem spillere har hatt aller mest. Men hvis ikke han som og nummer to kommenterer innen streamen er ferdig, så ja. Vi må trekke en ny. Ok. De små konkurransene gjør vi sånn på. Da var det Robin Eriksen som var nummer tre. Med mindre han hadde kommenteret. Hva er det der? Ja, det ser ut som det er Robin Eriksen som vinner denne her. Hei, Edenie! Den som hatt premien her var Robin Eriksen. Så, har en lik. Ok, da. Ok, jeg tenker
vi kan gå over til G-sport-konkurransen, ja. Vi har G-sport-hunkle. Her. Da trekker vi vinneren på det hunkle her. Det hunkle her. Hvem er det som vil ha et G-sport-hunkle? Og da skal dere gjette. Om vi hadde Champions League-sending i fjor eller ikke. Hadde vi Champions League-sending i fjor? Og her har vi en vinner. Vi har Herman. Vinneren er Herman 894. Er vinneren av dette håndkleet. Så da kan du kontakte oss på Instagram. Da har vi en vinner av håndkleet. Så kontakt oss på Instagram. Men Håkon Barstad, du har allerede vunnet. Vi gjør sånn at de som har vunnet, du vant en nødlader, og det er en stor premie, så da er det dumt å bli med. Og så så jeg også at det var Herman som skrev det først hva som var riktig. Det riktige svaret. Se her. Ja. Det var det. Så Herman 894. Du må... Nei. Det er ikke noe vits å skrive at dere... Jeg kan sette deg som skrev først. Så Herman 894. Gratulerer mye. Med et håndkle. Og et autografkort. Daniel, han kommer hvert øyeblikk. Så nå har vi Jeg skal bare hente noen skrivende her, eller vi kan ta på. Vent litt igjen på kjønnsvaret. Hello! Hello everybody! Hello. Vi ser her. Her. Nei, nå må jeg følge meg her. Faen, dere Herman 04, har du... Har du kontaktet oss på Instagram? Det fikk jeg ikke sett. Var det 894? Ja. Okay.
snakk om Herman. Ja. Knatterud Hansen, er det deg, Herman? Hvis du finner kommentarene, så har du sett det. Hvis du bare går inn på kommentarene på YouTube da, kjente melding på Insta. Ok. Hva heter du på Insta? Hvis det er noen der... Jeg har bare gjort det og... Jeg må sette meg inn sånn at jeg kan få det vekk. Sånn, hvis du bare flytter deg litt innom den her, så rygger du deg helt bak til du skal stå. Sånn at jeg kommer meg fram. Hvis du bare gjør det, så kommer jeg meg fram. Ikke bare så slur meg. Nei. Nå kan ikke jeg gå og stå her. Beklager hvis vi ikke får lese noen kommentarer nå, altså, men vi skal lese de snart. Bare hold på med linken her. Der ja. Men Simon? Ja? Hva er det som setter vårt bilde at han... Hva før? Og her ser vi jo det. Hæ? Det sto ikke det der i stedet når jeg så. Det sto jo ikke det. Og bare andre som kjenner på meg. Men han der er katt, han som har skrevet at han er det, det er jo sikkert han da. Knatterud Hansen, er det deg Herman? Nei. Det er... Er Herman... Ja, det var han der... Herman, jo. Så hvis du... Hva heter du på Instagram? Vi håper, folkens, at dere har hatt en utrolig bra stream og oppvarming til sending. Ja. Totte dritt kommer til å tape. Han har skrivet det. Åja. Da er det. Her, ja. Ja. Da har vi fått meldingen din. Nå har jeg sett heit den der. Og så tar vi fram alle siste premiene og legger det her borte. Vi har også en nødlader til å trekke her. Så ja. Håkon, du har allerede vunnet en nødlader. Så du får premie. Alle de som har sendt melding på Instagram kan skrive adressen sin sånn at vi vet hvor vi skal få sendt alle de tingene. Sånn at alle får tingene de har vunnet.
Og alle får med et autografkort, så dere får et autograf for meg, mamma, hvis dere har lyst til det. Dere får få med, så da har dere. Hvis dere ikke allerede har. Vi har tre trøstepremier. Og så har vi en powerbank, som står via sportprosjektet fri på. Og så har vi denne her, det gavekortet på det krus-greiene, da. Så ja. Alle tingene, folkens, blir sendt i løpet av uka. Du skal sende dem så fort som overhovedet mulig. Så ikke vær redd for at det tar lang tid. Vi prøver å ikke la alle bli med flere ganger. Som synes jeg egentlig alle burde bli på. Alle kan få lov til å bli med på gavekortkonkurransen. Det skal du få lov til. Nei. Har du noen spørsmål, folkens? Så svarer vi på det når kommentarene kommer frem. Ja. Det er tidens kommentar, ja. Får du frem kommentarene, Daniel? Får du få svart folk? Jo. Ja, folkens. Nå tenkte vi å vise en video. Det er Snickers Marshallort. Velger... Eller tipper resultat, da. På en måte. At vi har tok fram to løvetannbiter, og så skulle vi se hvem han spiste først, og så valgte vi før han spiste hvem som var tatt med molekyl. Så den videoen kommer opp hvert øyeblikk nå. Nå viser vi den videoen, folkens. Jeg er Daniel! Og jeg er Simen! Simen! Simen heier! Det er bare forsvaret som er dritt. Det er Arsenal. Forsvaret til Arsenal, det er faktisk dritt. Det er veldig dårlig. Det er det. Men ja, folkens, nå kommer videoen av Snickers som tipper resultatet på kampen i kveld. Og det kan lagge litt grann. Vi beklager veldig for det, men dere får nesten bare se det dere får sett. Så vi beklager for at det lagger. Men sånn, noen ganger så skjer det. Ja, folkens. Nå skal Snickers tippe vinneren av de som vinner i kveld på Champions League-finalen. Det her er Tottenham, og den her er Liverpool. Hvem er det vi vil ha? Se her. Kom her. Ser du det? Ja. Den ene ligger midt på, da. Han tar Liverpool! Oi. Han tok Liverpool, han. Ja. Han tok Liverpool, ja. Hva synes du om det? Nei, jeg synes ikke det er for meg.
flinke Snickers. Liverpool slår Tottenham. Det jeg mener. Så tok hun den. Ja. Da er det valgt, eller tippa. Ja. Da får vi se hva som skjer. Han tippa Liverpool. Gjør du det? Vi ser om han får litt. Så da snakkes vi i streamen. Ja, der fikk du sett den videoen. Ikke e-postadresse, men adressen til der du bor, sånn at de kan få sendt pakka til deg der du bor. Og som du så på videoen, så valgte Snickers Liverpool. Og det blir spennende å se om han får rett. Det er veldig mange som tipper at Liverpool vinner. Jeg tror at Liverpool vinner, men jeg vet jo at alt kan skje. Det vet kampen jo alle. Kampen starter klokka 21. 21.00. Og da, folkens, det blir på en måte den siste timen, eller den siste halvtimen rundt der, blir å trekke ved de siste konkurransene. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 konkurranser. 1. Og så kanskje vi skal ha... Vi kan ha kanskje 6 konkurranser til. Skal dere se kampen hjemme? Ja, vi skal se kampen hjemme hos pappa. Skal vi... Eller hjemme. I stad så signerte Daniel et kapteinbind. Men A-en ble dårlig altså, forresten. Ja. Men det går bra. Han signerte den live. Og så fikk vi en vimpel av Kickers, som vi åpnet i stad, folkens. Så kanskje vi kunne laget en giveaway på de to tingene her. Signert kapteinbånd og en sånn Alt for Norge-vimpel. Som er på en måte pakka, som vi åpnet er sponset av Kickers. Så da har vi konkurranse på 6 ting til. Og det, folkens, skal vi prøve å finne, tenke på nå. Hva vi skal få. Og hva slags konkurranse skal vi gjøre? Hva tenker dere? Skal vi ta kanskje hvilken kanal skal vi se slags livfinalen på? Ja. Det er en god idé. Skal vi starte nå, eller? Og nå er det... Denne Viasport og Champions League Ikke enda, folkens! Nå må dere vente. Dere må vente, vi har ikke begynt. Vi sier fra når dere kan begynne å skrive. Så dere som skriver nå, dere kan hende det vi ikke velger det, vet du. Hvis dere ikke hører. Ja, konkurransen nå. Er denne Champions League powerbanken, og denne Champions League-greia. Så nå, straks kan du begynne å gjette. Straks kan du begynne å gjette. Ja, skal vi si at det går an å... Ja, da sier vi teller ned fra, da vi teller 3, 2, 1. Er du klar, Simon? Yes. 3, 2, 1. Nå kan du skrive! Den der telles ikke. Hva skrev du før? Vi har en vinner. Vi har en vinner. Andreas Sandvik. Andreas Sandvik, ja. Vi skal se. Andreas Sandvik. Se kampen på Viasport 4. Viasport 4. Ja. Og så ja, det, folkens, er bare, eller han som vant. Hva var det han heter? Hva var det han heter? Det var han der... Ai, herregud. Ja, hvor har du kommentarene? Telefonen din? Det var han der... Han kommer snart og kommer til å kommentere. Sander var han der. Nei. Du som var... Andreas Sandvik, ja. Andreas Sandvik, gratulerer. Du fant powerbank fra Jesper. Ja, da må du kontakte oss på Instagram,
og skrive, send oss adressen din. Så fort som mulig. Skal vi synge? Sånn at vi får sendt så fort som mulig. Nå synger vi gratulerer. 3, 2, 1. Ikke. Gratulerer med dagen. Gratulerer, kjære Andreas. Gratulerer, vinner. Gratis, Andreas Sandvik. Men nå kommer snart hovedpremien. Ja. Og det et to døgns krus. Så nå tar du videre billett. Og folkens, Simon, skal vi si at alle kan bli med? Absolutt alle kan bli med. Selv om du har vinnet noe annet også. Så Andreas Sandvik, du kan vinne... Mamma? Hvem er best av Arsenal og Spurs? Tottenham er best av Arsenal og Spurs akkurat nå. Men ja, så bare... Det er bra. Andreas Sandvik, kontakt oss på Instagram hvis vi ikke allerede har gjort det. Vi beklager hvis vi ikke at vi maser, men det er veldig mange som ikke gjør det når vi har konkurranser. Veldig mange som er dårlige på det. Så, grattis. Vi trekker vinneren, vi trekker den der kruskonkurransen 5 på 5. Ja, så det er den siste konkurransen, folkens, vi gjør. Vi må tenke å spille litt mer i trompet. Nei, ikke gjør det, Simon. Ikke gjør det. Det er ødeligere enn Simon. Det er forferdelig å høre på. Yes, it's terrible. Terrible. Jeg holder med Donner. Jeg packer Kane i dag. Grattis. Jeg hørte selv av han. Grunnen til at du kanskje sier han suger. Det er fordi han ikke har spilt så veldig mye. Han har vært mye skadet. Oi, der ramlet det ned en ball. Som lagde en veldig rar lyd. Og der stoppet han. Og hvor var det den ballen da? Og på toppen av skapet der. Akkurat når jeg flyttet den. Den limet, den var liksom limt. Det betyr at egentlig... Ikke ha hadde ikke sånn jeg flyttet den, så hadde jeg fått en hyre. Ikke ha sånn at man må kommentere først, siden noen har kanskje litt... Ja, sant det. Det er kanskje noen som sliter litt med å skrive, og kanskje bruker litt lengre tid enn andre. Og så kanskje de andre får det. Det har vi jo ikke tenkt på. Beklager til de som... Da venter vi det på hovedkonkurransen. Da begynner dere å skrive 5 på, og så trekker vi... Dere begynner å skrive... Er det flere konkurranser vi må gjennom? Ja, det er jo det. Det er de tre der trøstepremiene, og så er det den der signerte... Men da kan vi ta den der hovedpremien nå, altså. Og så trøstepremiene. Ja, vi tar... Den er avsluttet nå. Folk er liksom 10 år nå. Yes. Vi kan ta den her, da. Signerte kapteinsbindene og Albert Norge-pumpel. Så vi tar min signerte og større og større brukt av vanen. Større og større premien, da. Ja. Okay, så har vi speilgrenen først, da. Hva skal vi gjøre med... Speilgrenen først. Ok, vi har tre trøstepremier først. Så da er det tre stykker som kan vinne en annen. Da gjør vi sånn at dere har 5 minutter fra nå. Ellers så kan man gjette en sang som jeg spiller i den. Nei. Jeg gjorde det i sånn. Men nei! Ok, nei! Mikrofonen er rett over når du spiller den der. Torbjørn Kines. Hva skal premien meg i trøstepremien være? Det er det jeg ikke vet. I haven't, I know. Skal vi alle om å skrive? Det går bra. Vi har 5 minutter, 3 minutter til 5:45. Så har dere å skrive... Har dere på å skrive trøstepremie. Og så lukker jeg øynene. Nå kan jeg... Jeg lukker øynene i... 2 minutter! Lukker øynene i 2 minutter, faktisk. Eller gjør sånn. Hva var det du skulle si? Se på klokka i 2 minutter. Skal vi bare skrive i trøstepremien? Ja. Ok. 2 minutter, for da har mange... Har de fleste tid på seg. Og den første Daniel ser...
Den første dagen ser som har skrivit trøstepremie, den vinner. Skal vi si at det Jeg har jo ikke noe for å jukse. Jeg får ikke noe for det.
For nå ser jeg mange som skriver her nå. Det er samme som betyr at det. Ja, det ser ikke jeg da. Ja, det er sant. Jeg håper å si at jeg ser det, men det gjør ikke det. Det går vondt å låne. Det er vondt å holde øynene igjen så lenge. De henger nesten igjen, jeg holder ikke opp. Det er ikke lov å spamme, folkens. Si fra hvis jeg ser det spamme mange ganger nå, så kommer jeg til å si fra Simon hvis han velger dere at du ikke vinner. Så ikke spam. Ja, men... Hvem var den andre som vant trøstebrevet igjen? Gutta Krutt Vlogs, ja. Det er samme premie enn Gutta Krutt Vlogs, så det er jo ikke noe vits for dere å bli med. Eller for deg. Ok, men er det lenge til jeg skal se? Du bestemmer hva du ser nå. Beklager, hvis det er noe bråk i bakgrunnen, det er pappa som lager mat. Ja, da sier du. Døren er ikke lopp. Så teller jeg fra 10. 10, 9, 8, 28, 7, 8, 9, 6, 57, 5, 48, 4, 32, 3, 2, 2, 1, 1, 5! Det var Eirik Osmo! Eirik Osmo!
Skal jeg bare se ferdig i sporten her? Fire. Jeg er dritstor fan av sykkel, så beklager folkens. For at det måtte være nå, vi kommer i mål. Ja, men vi må nødt til å trekke konkurranser samtidig som du gjør det. Ja, nå, det er 3,8, Simon. Når jeg begynner på C, så er det 4,8. Da kommer han der vi aldri har fått bilde av, Simon. Han er der. Ja. Vi må nødt til å trekke konkurransen i venstre, Simon. Ja. Er det ikke noe du kan gjøre? Det er det sikkert. Ja, folkens. Nå. Da skal jeg... Det er 2000 meter, ja. Så det her går fort. Har du finnet kommentarene? Kommentarene, ja. Nei. Nå skal jeg få kommentarene oppå her. Hvem av de er det? Skjerm det er, men... Det er skru også. Ja, nei, men jeg leser kommentarene her, folkens. Ja, det er sant. Grus. Ja, det går an å vinne. En sånn der... Først er det trøstepremie, da. Ja. Vi har en trøstepremie til. Og da er det den første som skriver... Eller klarer å gjette hvilken sang jeg spiller. Vi får bare gjøre det så vanskelig som det. Ja, jeg må bare komme på hva jeg skal spille, sånn det går an å gjette. Man kan skrive... ja, jeg må bare komme på sang. Jeg har en sang. Hvilken sang var det? Du tuller. Ok. Hvem sang var det? Vi møter Kristoff først. Hvem kom først i mål? Vi møter Iveland Per, nummer 2. Ok, hvem sang var det jeg spilte nå? Gjett. Null idé. Det er en sang, en norsk sang på en måte da, hva skal vi si? Det bringer lykke å møte Kristoff. Nei, det er ingenting med Liverpool å gjøre. Ingenting med Liverpool å gjøre, folkens. Det var en norsk sang. Nei, ikke norsk, de synger ikke på norsk. Men
Det har noe med Norge å gjøre, da. Åja. Nei, nei. Det er den sangen der. Hva ser du på kommentarene? Hotel Transylvania. Ja, der har vi vinner, der har vi vinner! Alarm 113, Spirit in the Sky, er helt riktig! Spirit in the Sky! Ja. Det var ikke helt riktig da. Nei, det var ikke det. Men der spørsmål skal vi gi for en vinner av... Alarm 113! Alarm 113! Du vant en trøstepremie! Og det var... Hæ? Signert kapteinen min? Nei, det var en USB-penn. Men da sier vi at hovedpremien er... Ja. Norge-greien og kapteinen min og Norge. Og... Todagskryss. Så liksom... Alt igjen. At det blir litt større pakke. Ja, liksom de to tingene, da. Nei, ikke... Nei! Vekk med de to. Sammen med todagskrysset. Hæ? Det er der du holder her, todagskryss også. Ja, men to vinner til det og det. Vi kan ikke ha fire trøstepremier. Nei, liksom, nå er nesten trøstepremien større. Men bare kryss og ikke noe annet, liksom. Nå er folk ikke... Men kryss, det er mye større enn sånn. Skruen er egentlig ferdig. Ja, vi er egentlig ferdig snart. Vi skal bare ta de siste... Da kan han si noe på dem. Ja. Som andre plass sier vi. Synes jeg. Vi har nå tatt en avgjørelse. Og gjort sånn at... Den som vant nå... Altså... Alarm 113... Du vant... USB-minnepenn. Ja. Og sånn... sånn G-sport navlestreng. Nei, hva søren? Nei, sånn G-sport... hva heter den da? G-sport nøkkelknipe. Ja. Hva noe det heter. Ja. Det du må gjøre for å få premien, er å kontakte oss på Instagram. Og skrive adressen din til oss. Sånn at vi kan sende den så fort som mulig. Ja, og det er til Alarm 113. Det er du som vant en signert kapteinspinn, og en signert alt for Norge-greie. Ja. Så, yes. Da er det på en måte en litt større premie, da. Enn så vanlig. Så, ja. Ja, men da skal vi trekke vinneren av... Hovedpremien. Krus-greie. Så er vi ferdig med spørsmålet. Så for de som heier, kan, eller vet, har heier på Liverpool, og sånn, så får dere si det liksom da. Det er faktisk Oslo-ski, tur og tur, og lykke til. For inntil fire personer. Så det er for fire personer. Kan jeg få en signert navlestreng? Den dere hører skriker i bakgrunnen er pappa. Han snakker i telefonen med noen veldig høyt. Dere må faktisk... Innen 31. august. Ja, folkens. Innen 31. august så må den brukes opp. Mm. Og så kan det hende det er noe 18-årsgrensegreier på det. Jeg vet ikke. Det er nok 18-årsgrense på å bruke den, så... Aldersgrense 7 år. Ja, aldersgrense 7 år, folkens. Så det kan hende, det må nok bruke den med en forelder eller en som er over 20, da. Og det er billett for fire stykker. To døgns cruise. Ja. Tur-retur Oslo-Kiel. Så vi må finne på noe bra der. Som gjør det litt sånn kult, da. Ja. Og lett for alle å bli med. Mm. Det de må brukes opp er et gavekort. To døgns cruise. Ja, men jeg vil gjerne se kommentarer. Så da kan dere dra til Kiel og være på cruise i to døgn med fire stykker. Det er for fire stykker. Hyggelig å se dere igjen, gutta. Norwegian PS4 Gamer. Jo, vi ligger med det. Jeg tror jeg husker i hvert fall, ja. Det blir en veldig artig kamp i kveld. Det blir det.
Så vi må nesten få trekk den siste gavekortet her, siste premien. Skal konkurransen gå ut på at vi gjetter navnet på stadion? Ja. Som finalen spiller. De som... Vi tenkte siste greia er her nå. Jeg kan holde den. Ja. Kom igjen, folkens. Nå er det den som... Den første som skriver klarer å gjette navnet på stadion der Champions League-finalen blir spilt. Ja. Den vinner... I gavekort på to døgns krus. Men vi må la det gå litt da. Ja, vi må la det gå litt altså, i gang. Vi må vente til folk har skrevet da. Ikke bare én skriver. Så, Henrik Wallestad. Ja, men ikke si det. Ikke første. Må tro. Han måtte han vinne. Ja, ingen av de som har nevnt har sagt vi vinner. Men... Jeg venter til det kommer mange som har skrevet. Og så hva skal du gjøre da, liksom? Skal du bare... Hva den heter, og hvilket lag som har den banen. Hvilket lag har banen? Og hvilken banen har, hva heter den? Hvilket lag er det som har den banen? Navnet på stadion er Wanda Metropolitano, men du må si hvem som spiller på stadion. Ja, der har vi en ordentlig vinner, ja. Har vi det? Jeg sa egentlig at vi skulle se om folk har skrevet blad. Ja, men da, hvordan skal vi gjøre det da? Nå tar, bare ta en random da. Nå tar vi den da. Det er, vinneren er... Skriver han ikke den? I am Ole. Aja Mole, gratulerer! Du har vunnet to døgns krus! Woo! Til fire personer! Ikke! Sånn, grattis! Da er swimmen ferdig. Vi må også lage en sånn ordentlig seiersbrøl. Og så sier vi lykke til Ole. Til alle sammen. Gratulerer! Kontakt oss på Instagram for å få adressen. Eller for at vi skal få adressen så vi kan sende den til deg. Takk til alle som har vært her i dag. Det har vært utrolig koselig. Tusen takk absolutt alle sammen. Ja, tusen takk. Nå skal vi ha hjemmelaget burger! Burger!